Hei alle sammen! I dag så kjører jeg livesending for å faktisk få litt sånn bedre kontakt med folket. Samtidig så er det, mens jeg holder på nå, så driver jeg på å se om jeg klarer å få med meg noen kjente personer innenfor narsissisme, som jeg driver på med, og barnevernet. Så det er... Så mens jeg sitter og prater nå, og, eller står og prater, og annen fred og ingen fare, så blir det å komme folk inn her. Så nå så skal vi se. Vi har faktisk satt og trenet på dette over en time på dette her da. Og der kommer første gjest inn. Hallo Olav. Ja. Flott og greier, da er vi igjen. Jeg håper bare det at vi får med oss de andre stakkene. Jeg har gjort en rask introduksjon. Skal vi se. Imiter. Der. Rune Fardal. Ja, for vi prøver faktisk å få med Rune Fardal også oppi dette her. Nå har jeg sendt en invitasjon. Ja. Vi kan ikke bare stå og vente. Vi har noe å prate mens vi venter på dem. Ja. Hva slags forhold har du til narsissisme og barnevernet, Olav? Ja, hva slags forhold har jeg til det? Dette er jo... Du møter fort av narsissismen i barnevernet, virker det som. Det er helt klart. Ja, jeg har hatt et inntrykk av at liksom... Det er derfor at jeg blander narsissisme og barnevernet sammen sånn som jeg gjør da, fordi at for meg så er det sånn at jeg prater om folkene som jobber i barnevernet og folk som melder folkene til barnevernet. For det er ikke alltid sånn at folk folk inn i barnevernet, at de folkene som får bekymringsmeldinger har gjort egentlig noe galt. De har egentlig nå kommer jeg til 21. De har faktisk bare opplevd at det er en hevnaksjon inne i bildet, for at de har blitt sur på dem. Hei, Kjetil Tue! Hei, hei! Ok. For at dere som ikke kjenner meg og Kjetil Tue fra før, jeg er administrator i erfaring om narsissisme. Kjetil Tue, hvem er du? Ja, nei, jeg driver jo støttegruppe for barns rett til å se mor og far også etter samlivsbrudd. Har omfattende erfaring, kom inn i bransjen i mai 1997. Både egen erfaring og erfaring fra alle historiene som jeg har fått fortalt opp gjennom årene, om hvordan vi har et system som belønner drittsekken. Til og med økonomisk. Så det er egentlig min bakgrunn. Så jeg har selvfølgelig en yrkesbakgrunn og alt det der, men det er ikke noe poeng her i denne sendingen. Det som er med, og når jeg og grunnen for at jeg og Kjetil Tue kjenner hverandre så godt som vi gjør da, det er faktisk fordi at jeg har egentlig den tankegangen det at selv om vi er forskjellige grupper, så går det an å samarbeide. For vi ser problemstillinger på forskjellige vinkler. Ja, vi konkurrerer ikke med hverandre. Vi er en felles bevegelse som må gjøre felles front mot galskapen som foregår. På vegne av de barna og de som ikke kan reise sin røst, så må vi gjøre jobben slik at befolkningen blir opplyst om at her må det ryddes kraftig. Ja. Olav, hvem er du for noe? Skal vi se, jeg driver bare og justerer litt grann her. Ja, med... Det var ikke det jeg spurte. Det var det verre. Sånn. Da. Har vi fått med oss Rune nå da? Rune Fardal? Ja. Jeg venter på han foreløpig. Jeg antar han kommer inn etter hvert. Ja, det er bra. Jeg har innsett en invitasjon, så jeg håper at han får det med seg. Og, jeg antar, Olav, du pratet med han veilederen litt hvordan han skal gjøre det. Ja, det er jo å skru av andre kommunikasjonsplattformer og ja. Det ser ut som å være en viktig ting å bruke mobil og ikke PC. Ja, du fikk et spørsmål, Olav. Bare svare. Jeg vet jo mye fra før, men du vet jo ikke hva du hører på. Ja, du tenker på. Da kommer Rune Fardal inn. Ser dere hvordan kommer vi inn? Ja,
Rune, jeg har invitert deg fra en annen. Jeg har nødt til å være venn med deg på Facebook for at jeg kan invitere deg inn. Skal vi se. Send den for vår spørsmål, får den godtatt. Det... Ja, skal vi se. Kan dere klare det? Jeg har sendt våre spørsmål til den andre profilen. Han ser oss hvertfall, det er jo hvertfall positivt. Han skriver hardt omgang. Ja, ja. Hun er kommet. Sånn, ok, beklager at jeg avbrøt, Olav. Fortell videre, hvem er du for noen? Skal vi se, hvor var det vi har kommet til da? Nei, vi kan jo bare begynne fra starten av igjen, og så sier hvem er du for noen? Hvem jeg er? Skal jeg ta en kjapp presentasjon? Ja. Ja, hvor skal jeg begynne hen da? Du behøver ikke å begynne i steinalderen, vi vet at du er der. Nei. Jeg begynner med det at jeg er i ganske god alder, godt over 40, ble pappa og flyttet sammen med et kvinnemenneske som allerede hadde en barnevernssak på gang med tidligere barn. Så jeg var barnløs til jeg var sånn cirka 45, og så ble jeg da pappa og men det fulgte med da jeg flyttet sammen med min nye kvinne da, en barnevernssak da. Og da ble jo jeg liksom en del av party dette, og da gikk det opp en oppdaget jeg mye rart. Jeg har jo drivet pusslet litt sånn mye med andre ting tidligere. Juss og litt sånn forskjellige ting. Og jeg ble jo litt sånn sjokkert over de var Nå har jeg invitert han, Rune. Du kommer da. Ja, det er bra. Bare fortsatt, ja. Sorry. Ja. Så jeg er liksom både barnevernspappa og barnevernsstepappa i en kombinasjon med at jeg har god kjennskap til juss og litt grann også kunnskap innen sånne ting som emner som barnepsykiatri og sånt. Og da. Så det man møtte da, var jo der, for det første var det noen som ikke ville følge lover og regler, og som egentlig ikke hadde så mye kunnskap, men disse barnevernsansatte, de var vel egentlig, det var akkurat som om de ønsket å være eksperter, men de hadde bare ikke det som skulle til for å bli eksperter. Så de må liksom late som du er eksperter, og hvis du ikke anerkjenner den ekspertisen de mener de har, men som de åpenbart ikke har, så blir de veldig fornærmet. Ja. Det er jo her narsissismen begynner å komme inn, for det er sånn at jeg har erfart, og det her er ikke bare i offentlig sektor, det er på privat sektor også. Jeg har erfart det at hvis la oss si at du er narsissist, jeg kritiserer deg, så tar du det som en fornærmelse, og da vil du faktisk prøve å svartmale meg så mye som mulig for at faktisk at sannheten ikke skal komme ut. Jeg har gjennomskuddet hva du er. På offentlig sektornivå så er det faktisk sånne historier som jeg har fått erfaring med og har fått erfaring med da, det er at offentlige personer som faktisk la oss si, gjør noe ulovlig som vold mot barn, og så får de faktisk en politianmeldelse fra foreldrene, hvilket faktisk er helt naturlig. Så blir det henlagt av politiet, og så i rett som hevn, så sender de bekymringsmelding til barnevernet om det. Og de bare koker jo opp igjen. For eksempel en historie jeg har hørt at de ja, som jeg faktisk får lov å fortelle videre, det er faktisk det at bekymringsmeldingen gikk ut på det at de har gitt ungen alkohol. Foreldrene var avvoksne. Og barnevernet nekta å ta alkotest.
Og det som offentlig sektor, offentlig, da, de kommunene satte beskyttet av hverandre. Og det er jo sånn som jeg har sagt om Kjetil Thue mange ganger før. Barnevernet vil jo ikke gi folket rett, fordi at da får jo plutselig en far dårlig rett. Ja, nei, altså, det går jo prestisje i sakene deres, det er jo problemet. Mm. Og mitt inntrykk er jo at de er mest opptatt av å unngå nedbemanning og sikre egne arbeidsplasser. De er ikke så farlige med barna, liksom. Mm. Og det er jo høyst bekymringsverdig. Ja. Skal vi se, sånn. Og så en annen ting da, som jeg også ser da, det er at de faktisk... Og det er jo dette her som jeg egentlig snakker om kommunal narsisisme, som jeg har fortalt i en av mine videoer. Det er ikke, har ingenting noe med kommunen å gjøre. Det har, for da vil det ha blitt municipality narcissism på engelsk. Det er communal narcissism, og det betyr egentlig det er offentlige narcissister. Som, altså narcissister som har lurt seg inn i offentlige sektorer, og på den ene grunnlaget å beskytte sitt, lage sin fasade, beskytte sitt renommé. Alle skal tro at de er fantastiske personer, og det eneste de er der for, er faktisk det å forherske over andre mennesker. Ja. Det blir fint når vi får Rune på i sendingen her, for han har jo studert, han har jo studert narsisme i en årrekke. Ja, han har aldri utgitt seg for å være psykolog, selv om han har blitt beskyldt for det. Det har han aldri gjort, men han har studert det i en årrekke, og virkelig satt seg inn i sakene. Mm. Ja, kan vi si det sånn, det at jeg har heller ingen psykologisk utdannelse, jeg har heller ingen utdannelse innenfor just heller, men man lærer så lenge man lever, og man lærer jo av de gamle som har ledet år før. Ikke sant, Kjetil? Jo da, men jeg er heller ikke hverken psykolog eller jurist. Jeg har bare egen livserfaring og andres erfaring, som også er faktisk erfaring. Mm. Mm. Noe jeg har erfart av på... på det som jeg gjør nå da, det er jo det at man får jo lufta ut sine følelser, man får lufta sine tanker. Og da det blir en slags terapi da, at jeg i min, kanskje min sorg og min frustrasjon, så ringer jeg han Olav for eksempel og forteller hva som plager meg. Olav har vært gjennom akkurat det samme før. Han har en forståelse av hva jeg går gjennom. Det er jo akkurat det, det er det som skiller sånne som oss fra oss, for eksempel en standardpsykolog da. Vi skjønner akkurat hva du snakker om. Ja. Vi forstår det. Det er, altså, til psykologer sitt forsvar, de skjønner kanskje også hva vi har vært, hva de er. Ja, på et akademisk plan, men den reelle personlige forståelsen, den sitter vi på. Ja, for å si det sånn, jeg anser meg ikke som ekspert på narsisisme. For å være ekspert så må du ha både det faglige ballasten, samtidig så du bør faktisk ha kunnskapene om hvordan det føles. Så det er sånn at en psykolog som skal si at han er ekspert på narsisisme, da vil jeg faktisk si det, ok, greit, da har du både vært gjennom det, og du har studert det. Da er det. Jeg sa i en debatt på nettet en gang, det var en som skrev at husk at psykologi ikke er en eksakt vitenskap. Så rettet jeg på henne og sa at hvis jeg trykker ordet eksakt, så blir setningen korrekt. Psykologi er ikke en vitenskap. Men det er ikke dumt å kunne litt psykologi. Jeg har jo lest litt selv også. Det gir en innsikt, så man skal ikke kimse av det. Det skal vi ikke gjøre. Olav, har du noe tilfell? Ja. Egentlig masse, men jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Har du opplevd å få bekymringsmelding? Ja, da bekymringsmelding har man jo opplevd, men det som egentlig begynte med var i den saken var at denne herres stesønnen min, han, da han gikk på barneskolen, så ble han lagt i bakken fordi han ikke oppførte seg, eller... Det vil si det var vel egentlig en situasjon som var trigget av litt klønete lærere. Ok, så det var egentlig læreren som faktisk fikk unge til å utagere på grunn av at de hadde truffet en eller annen trigger hos han. Så har han sagt ifra på sin måte, og så har læreren ikke likt det og lagt han i bakken. Ja, ja, ikke sant? Og det er... går du inn på strafferetten for eksempel, så ser du jo det at dette går ikke inn under nødverget. Her har vi en av de bøkene jeg driver av.
Nødverge er straffeloven paragraf 48. Ja, og det er jo det som var, var jo det at de trodde det at denne nødverge og nødrett, den opphevet hele resten av straffeloven, spesielt hvis du jobbet som lærer. Ja vel. Ja, forklar det. For slik er det jo ikke. Nødverge og nødrett er jo, skal jo være, hva er det de kaller det for noe? Altså, juristforeleserne på juststudiet, de sier jo gjerne det at det skal være en sikkerhetsventil når det vil være urimelig å straffe. Det vil si at hvis du har da skjært huet av noen, så kan du få det som nødverge hvis det var nødvendig. Ja. Men du har fremdeles overtrådt straffeloven. Men du går straffefri. Men jeg vil jo... Da, skal vi se. Bare fortsett å prate. Jeg må kommunisere med Rune. Ja. Så det er jo det som er greia med... Altså de trodde de hadde... De kunne gjøre som de ville, da. Dette var jo en gutt som hadde atferdsvansker, men som for så vidt var lett å håndtere, egentlig. Jeg har aldri hatt problemer med å... Det gir jo rett og slett handler om noen små knep i forbindelse med en timeout og så videre. Og det viste seg også det at de mannlige lærerne på skolen, de hadde aldri behov for dette. Så dette var noe det var de kvinnelige lærerne som da trigget disse situasjonene som de da angivelig måtte legge to stykker, måtte da legge den i bakken i påsyn av alle de andre elevene og bære det ut av rommet eller, ikke sant, eller ut av skolegården. Altså jeg drøftet jo dette med flere enn blant annet en dommer jeg kjente i Oslo på den tiden, og jeg korresponderte med kunnskapsdepartementet, og jeg drøftet dette med Elden også. Så det er jo altså vilkåret for nødverge er jo ikke... Nødverge nødrett er ikke til stede i en sånn sak, fordi man kan unngå den med enkle grep, og da gjelder det ikke lenger. Da gjelder ikke, da kan du ikke bruke nødverge nødrett. Og så prøvde man da å få til få utredet gutten, men det motsatte man seg. Det er jo blant annet hvert fall sånne ting som ADHD for eksempel, da, men det motsatte man seg da. Den fikk den første omsorgsovertagelsen av redd. Det som jeg reagerer litt på, da, det er jo faktisk det der, og det her har jeg sett selv i, også på privat sektor også, det at en narsissist får deg til å reagere på noe som er helt normalt. Og deretter så skal de anklage deg for at du har reagert. Dette er gaslighting, og det er antatt som psykisk vold. Og det er ikke så lenge siden at jeg opplevde det sist gang, det var faktisk for 2 uker siden. Da var det en som ikke oppførte seg i min gruppe, og anklaget meg for å drive på og flørte med mine medlemmer. Og jeg sa dette her stemmer ikke, og jeg ble jo naturlig nok irritert. Og anklaget meg for å faktisk bli sur. Og etter det så sa jeg bare, dette her er ikke ok. Og du har ingenting her lenger å gjøre, hvis ikke du bare liksom anerkjenner sånn. For det gjorde hun bare. Det er jo en utbredt metode. Det provoserer frem helt menneskelige reaksjoner. Og så bruker reaksjoner du får på provokasjonen imot deg. Ja, det som var når jeg prøvde å forklare henne, dette her er faktisk ikke greit. Så var det at hun aksepterte ikke at hun har gjort noe feil. Du merket det med en gang at de vrir det over til å handle om deg, og hvor gærent det er at du faktisk blir sint. Men jeg har jo full rett til å bli sint. Av og til så blir man rett og slett forbannet. Ja.
Rune, bare hold deg der. Kan du bruke den andre profilen, den blåe, der du har blå bakgrunn? Kan du gjøre det hvis du følger med? Og så må du holde deg der såpass lenge at jeg ser at du kommer opp, for det kan være ditt legg. Men videre da, så er det at, og det som skjer da, da er det at jeg hadde ikke noe valg etter samråd med mine moderatorer, at det her er ikke akseptabelt, og da er det ut. Og det vedkommende gjør da, det er å ta kontakt med hele nettverket mitt, og de vedkommende vet jeg har kontakt med, for å kaste vedkommende ut. Nei, for å faktisk å svartmåle meg så mye som mulig. Og grunnen for at jeg vet det, jeg får jo tilsendt screenshots. Og du kan se formelig at historien er faktisk forskjellig avhengig av hvem vedkommende prater med. Og jeg tror ikke jeg skal gå lenger med inn på det. Men det var veldig interessant å se hvordan en svertekampanje faktisk foregår på nært hold. Ja. Det har jo Rune virkelig assort i en halvårsperiode fra VG-siden. Altså, jeg fikk et helt annet inntrykk av Rune etter jeg var gjennom det der, for at fy faen, det her er jo liten skala. Det Rune Fardal har vært gjennom VG, det anser jeg på som en, helt det samme. Bare forskjellen er faktisk det at han blir hengt ut i offentligheten på VG, og jeg vet ikke helt hvordan saken hans går ennå. Med kriminelle som kilder. Det er fantastisk. Det er jo sinnssyke kvinnfolk som har drevet og anmeldt meg opp igjennom. En av de smurer utover til alle som gidder å høre på henne at jeg støtter voldtekt av mindreårige. Har du hørt på bakken? Altså, årsaken til det er faktisk så simpelt. Altså, dynamikken er det at hvis du tenker på Maslows behovspyramide, så er narkotister, de har de to metterste i pyramiden, hvor det handler om sosiale behov og trygghetsbehov. Du angriper det sosiale behovet deres med liksom det at jeg skal være best, jeg skal være det fineste, jeg har en fasade jeg skal beskytte. Når jeg kritiserer deg, hvis du er narkotist, så vil jeg rive ned hele pyramiden din. Og du vil gjøre alt du kan for å ødelegge livet mitt. Det er jo sånn de fungerer, disse menneskene. Så det er jo egentlig en slags vampyr, eller faktisk en blodigle. Sånn. De må livnære seg på å snakke drit om andre. Og bare her om dagen så pratet jeg med noen som fortalte meg det, at vedkommende liksom skal liksom vise at de er utad, helt fantastisk menneske, at de er hjelpsomme, og et cetera, et cetera. Men det er faktisk fordi at det er forsvaret deres. For hvis alle får inntrykk av at det er helt fantastiske mennesker, hvem er det som vil tro på at et annet menneske sier, vet du hva, det stemmer ikke. Nei, men de er engler ute blant folk, og så er de ikke til å være i hus med en som sier huset fire vegger. Det er sånn det fungerer. Men jeg har lyst til å snakke litt om India-filmen som går på kino da. Det var en leder i Bufdir som var ute og sa det at vi må jo huske at dette er fiksjon, dette er bare en film og ingen dokumentar. Nei, den filmen viser barnevernets standard fremferd i alle typer saker. Den skildrer det presist. Så jeg skjønner jo at jeg bor for å ro seg unna. Ja. Titanic, det var fiksjon. Det har aldri skjedd. For det første så har jo hele historien skjedd. Og for det andre så er det sånn barnevernet normalt opererer. Det er ikke et unntak engang. Ja. Nei, det er værebjelken i arbeidet deres. Det er også å lage en historie. Nå har jeg nylig vært i møte med dem etter samværet sist. Jeg hadde samvær tidligere i år, og vi hadde vært på McDonald's før vi gikk på kino, jeg og barnet mitt. Mm. Og jeg bruker jo lydopptak. Ikke sant? Etter min masse erfaring. Så jeg spør henne om, for at hun har den, for de som ikke er kjent med McDonald's, så er det en Happy Meal. Og der er det en leke inni som man skal sette sammen, og det er jo aktivitet for barn og voksne. Det pleier i hvert fall å være det med meg og barnet mitt. Så og jeg spør om vi sitter på fanget mitt når vi setter den sammen. Og det har jeg på lydopptak. Men i rapporten etter
etterpå så står det at det var feil av meg å ikke spørre om hun ville sitte på fanget. Din egen datter. Ja, og det som er litt spesielt er jo det at vi satt for langt unna denne saksbehandleren i barnevernet. Hun satt, dette var et sånt McDonald's, hvor det var, vi satt tre bord borta for, blir det vel. Ja. I den verste tiden hvor hele bygget er fullt av tenåringer som spiser lunsj, eller spiser på McDonald's. Det var ikke mulig å høre noen ting, egentlig, av hva som ble sagt. Og de satt for langt unna til at de ville hørt hva som var sagt, selv om det ikke hadde vært noen andre i rommet. Og det at jeg og Catalina, nå sa jeg navnet hennes, det var... men i hvert fall, vi hadde vendt ansiktet vekk, så man kunne ikke se ansiktet vårt, og da er det vanskelig å lese på munnen også. Poenget er jo det at hun skriver i en rapport noe som er usant. I beste fall kunne det vært en gjetning, men du, når du er på så lang avstand, så vil du ikke gjette. Og hvis du da gjetter, så er det riktig å oppgi at du faktisk gjetter, at du tar et forbehold. Jeg hevder at han ikke spurte, men jeg kan umulig vite det, for det er ingen holdepunkter den ene eller den andre veien. Det må man legge ved. Hvis ikke, så er jo dette her en løgn, og det er jo det det er. Det er en overtredelse av straffeloven. Strafferamme 6 års fengsel var det etter den gamle straffeloven. Jeg vet ikke hva det er etter den nye. Ja, med mindre du er offentlig ansatt. Da. Med mindre du er offentlig ansatt. Ja, det er ikke jeg skjønner. Er du en offentlig ansatt, så liksom slipper du unna det meste. Og det er faktisk noe sånt. Jeg vet om en som faktisk har blitt sterilisert på barnevernet. Barnevernet har presset henne faktisk til å bli og trø å sterilisere seg. Hvis ikke, så tar vi ungene dine. Og begrunnelsen var det at det var intelligent å tro på. Hva er det igjen? De har beviset løg. Jeg husker den saken der. Men hvis det skulle føre til en straff av noe slag, da, så blir det ilagt en foretaksbot. Og hvem er det som betaler den boten da? Jo, det er skattebetalerne. Det er du og meg. Det får ingen personlige konsekvenser. Og jeg har lyst til å sitere en gammel traver i Forsvaret, sivilt ansatt, som sa det at ansvar og myndighet må følges ad. Myndighetspersoner uten ansvar må fratas myndighet. Ingen gir fra seg makt frivillig. Og dette her er myndighetspersoner som slipper å stå til ansvar for det de gjør i jobben sin. Det er ikke holdbart. Da mister de motivasjonen for å følge reglene. De mister, ja, det er veldig, veldig godt sagt, Ola. De mister motivasjonen for å følge reglene. Følge loven. Det som er at ifølge grunnlovsparagrafen 98 så står det klinkende klart at alle er like for loven, så jeg klarer ikke å forstå hvorfor en offentlig ansatt som lyger under ed, under rett, faktisk slipper 15 års fengsel. For det vil jeg og du ha erfart, og vi har fått det passet påskrevet ganske raskt. I tillegg da, så er det sånn det at barnevernet bryter med grunnlovsparagrafen 96 med at man er uskyldig til det motsatte er bevist. Ja, her er du frem til at du faktisk kan bevise. Der vil jeg gi ros til Knut Storberget når han en gang i tiden var justisminister. For han var i hvert fall ærlig. For han mente at i familiesaker så skal bevisbyrden snus. Du må bevise at du er uskyldig. Og hvordan kan du bevise at du ikke er voldelig, for eksempel? Men han var i hvert fall ærlig på det, og ville ha loven endret. For i loven så er det sånn at bevisbyrden ligger hos den som anklager. Men i familiesaker så er i praksis bevisbyrden snudd. Du er skyldig til du klarer å bevise at du er uskyldig. Hvordan går det an å bevise? Ja, altså, mitt retoriske spørsmål er, hvordan beviser du for eksempel at du ikke er voldelig? Hvordan beviser du at du ikke kjørte for fort? Ja, sant?
Altså dette her går jo, altså dette er jo bare i straffesaker hvor det er hinsides rimelig tvil, mens det i så er det vanlig 50% som regler, altså sannsynlighetsovervekt, mer enn 50% sannsynlig at jeg holdt på å si at den ene parten har rett, da. Og så er det sånn at den offentlige part Fetteren til Birgitte Tengs som ble frikjent, men dømt til erstatning. Ja, erstatningsretten der er det sannsynlighetsovervekt, mens i strafferetten så er det da hinsides rimelig tvil. Så det er liksom den der bevisbyrdegreiene da. Så det er, ikke sant, også alle sivile saker, der er det jo, ikke sant, 51% da, det er ulike måter å formulere dette på i jussen, men det er liksom den der 51%. Men grunnen til at det blir sånn i barnevernssaker og også familie, ja, i barnevernssaker så er det jo det at det er den offentlige part som domstolene føler at de må være lojale overfor. Ja da, og Norge er et lite land, alle kjenner hverandre. Det som er problemet er at jeg skjønner jo veldig godt at du sier at det er liksom 51% av rimelig tvil og alt sånne her ting, men jeg har saker som jeg jobber med og har fått saksdokumenter på hvor det faktisk det ser ut som at det holder langt med at den ene forelderen går til barnevernet, sier rett ut ungene mine har fortalt at det der har skjedd, og barnevernet tror det, og det opprettes full straffesak på det. Og det er ingen bevis av all rimelighetens tvil, og det som er genialt, når jeg får sånne saker, så sjekker jeg det ut. Er det fysisk mulig? Jeg får det bekreftet fra faglig kompetanse i det der det gjelder, at dette er faktisk umulig. Så det er enkelte politietterforskere som jeg faktisk lurer på, har dere egentlig etterforsket noe i det hele tatt? Og det er også... Enklere er å stole på barnevernet, for da slipper du å gjøre noe jobb. Jo, ja, men... Der har du skolene, sant? Ja. Hvis unge blir mobbet i skolegården, så bare kjenner seg en bekymring til barnevernet, og barnevernet håndterer det. Og det går jo av duddas hver gang. I stedet for å gjøre jobben sin og gripe inn mot mobbingen. Ja. Men en annen ting er jo, ja, nå forsvant det jeg hadde tenkt å si egentlig, så det dukker opp igjen. Ja, ja. Nei, men når du snakker om dette med sånn som bevis, ikke sant? Du har det at noen har kanskje for eksempel hengt seg i en sytråd. I en sånn tynn sytråd av de tynneste. Ja, ja, ja. I en gardinstang som er festet med de jeg har her inne. De er jo veldig... De holder til gardinen, men ikke mye mer. Og hvis jeg da på 100 kilo skulle prøve... Hæ? De holder ikke til deg, for å si det sånn. Nei, jeg har litt vektproblemer, jeg må erkjenne det. Jeg er ikke feit, sier stesønnen min, men jeg er bare litt... har gått hold i. Ja, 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 men du er en flott kar, jeg har ikke vært det, så det er noe hard feelings her. Ja, ikke sant? Men det den der greia at noen ganger så er det jo åpenbart, for eksempel at et selvmord ikke kan ha skjedd, fordi ja, det er begrenset hvor mange kilo en sytråd holder. Nå kom jeg på hva jeg egentlig skulle si. Ja. Uansett hvor forbannet du er på eksen, så må du aldri finne på å koble inn barnevernet. Det er det verste du kan gjøre mot dine egne unger. Ja. Det er et råd å ta med seg også. Ja. Det som jeg tenker litt sånn på, det er at jeg tror årsaken til at faktisk at skoler kobler inn barnevernet så raskt, det er fordi at rektor og de ansatte på skoler risikerer fengselsstraff hvis ungen til en forelder beviselig har blitt mobba og de ikke har gjort noe med det. Selvfølgelig så er det jo mye lettere det å sende en bekymringsmelding på foreldrene som faktisk klager, for da får foreldrene nok å stri med av barnevernet. Ja, ja, og lærerværelsene får jo besøk av barnevernsansatte som forteller at du må aldri nøle med å melde den minste bekymring til oss. Ja, men det som er problemet, som jeg ser, det er at falske bekymringsmeldinger som er basert på ren hevn, og det er ikke straffbart, men
og sende inn falsk anmeldelse. Hvis jeg ikke liker han Kjetil Thue eller at vi har kranglet, og jeg sender inn en politianmeldelse på han, og politiet finner ut at dette her er bare kødd, og jeg prøver bare å være slem med han Kjetil Thue, så risikerer jeg 5 års fengsel. Men du får ingenting av det der med å lyge til en barnevernsansatt om noe sånt. Og derfor er det veldig mange foreldre som faktisk bruker, eller foreldre, eller narsisister, de bruker barnevernet, offentlige organer, som våpen for å plage eksen sin enda mer. Bruker offentlige etater som politiet og barnevernet til å trakassere mennesker. Og mattilsyn, ikke minst. Se på hvordan Tonje Omdal har blitt trakassert siden hun var 12 år gammel, nå er han snart 22. Det er ren trakassering, hvor de offentlige etatene brukes til å trakassere en jentunge. Det er så stygt, det er så stygt. Jeg blir skikkelig forbannet. Ja, altså, jeg sier sånn, altså, dere som hører at vi kan bli giret, og vi kan jo være sånn, det ser ut som vi er sinte. Vi er veldig engasjerte, det skal sies. Men mange av personene som faktisk har fått dette her, er folk som, og som personer som jeg har pratet med, og noen av faktisk er på vendefront med folk. Altså, si det rett ut, altså, jeg og Kjetil Thue er gode kompiser. Jeg vil ikke at noen skal gjøre ham noe vondt. Og da vil jeg kjempe for at han skal hjelpe ham for å komme seg gjennom dette her. Derfor Kjetil Thue sine sorger og gleder, og jeg får folk som vil gjøre han ondt på nakken på grunn av at noen vil være slemme. Ja, og det er helt gjensidig mellom meg og deg, Hans Anton. Ja. Og du kan jo godt rippe opp i hvordan vi to ble kjent. Skal jeg gjøre det? For det er jo en god historie. Gjør det da. Det som er at jeg står jo veldig mye frem, og jeg skriver og jeg sier akkurat det sånn som jeg sier det. Det som er ingen som veldig mange som ikke vet, det er at jeg har dysleksi. Og da skrev jeg et innlegg, og så plutselig så skriver man Kjetil Thue at du må reste litt på den skrivingen, har du dysleksi, eller? Ja. Og dette her er at jeg blir ikke sur av det, noe sånt. Men før jeg rakk å svare, så var det noen som ble sint på mine vegne. Og dette her er, vil jeg anse, er et samfunnsproblem, at folk blir fornærmet på andre sine vegne. Absolutt. Og altså, det er selvfølgelig fint at folk tar meg i forsvar. Det er kjempeflott. Men jeg blir sint, og ikke begynner å bli sint på andre. Så det som var bare for å avslutte det, så skrev jeg bare så enkelt. Ja, jeg har dysleksi. Ja, da var det jo greit. Ja, og det som var det at Kjetil Thue, han fikk egentlig dårlig samvittighet. Så han tok kontakt med meg på Messenger og beklaget seg. Veldig bra, Kjetil Thue. Det er kjempeflott. Han la seg opp helt paddeflat. Og så begynte vi å prate litt, og så plutselig så, nei, nå ringer jeg, og jeg gidder ikke å skrive mer. Klokka begynte å bli 3 på natta, og så pratet vi til 7 på morgenen. og det er altså, midt oppe i all misæren, og hvor jævlig barn i Norge faktisk har det, som folk ikke tror på før de rammer selv, og så kommer løpende til oss. Midt oppe i alt det, så får man tross alt nye gode venner i vårt arbeid. Det setter jeg pris på. Og en annen ting som virkelig gir mening tilbake til mitt liv. Et eksempel, en far som sa, jeg sto helt ytterst på planken, jeg, Kjetil. Så kom du. Han lever i dag. Han var klar for å ta livet av seg. Hvis jeg kan redde ett menneskeliv, så er det verdt det. Og han lever i dag. Jeg er faktisk stolt av det. Det som jeg har litt av den samme filosofien, det er at folk spør jo hele tiden, hvorfor gjør jeg dette her? Jeg sier det for å hjelpe andre mennesker. Og da kan folk spør, hvor mange har du hjulpet? Jeg teller ikke. Fordi at selv i videoene mine, så er det noen som kanskje får et håp, og kanskje gir dem motivasjon. Det er ingen som sier ifra nødvendigvis. Jeg tenker at hvis jeg kan, når jeg er ligger på gamle hjem, og ligger for døden, og jeg kan se tilbake på, vet du hva? Jeg har gjort ett menneske i mitt liv, og fikk det bedre. Og da vil jeg si, og jeg har ikke tatt 5 flate øre for det her der, jeg tror egentlig, da kan jeg smile og tenke, men da har jeg gjort faktisk en god innsats. Jeg kunne, og det var,
Jeg kunne heller aldri tenkt meg å fakturere folk som jeg har hjulpet opp gjennom årene. Jeg hadde vært en rik mann, men det har jeg jo rett og slett ikke. Dette er jo folk som sliter økonomisk på grunn av barnebidrag og hele helvete, hele opprennet. Men jeg vet at jeg har reddet noen liv, og så har jeg på min vei mistet en far og en mor, ikke relatert til vannet, to helt separate saker som jeg ikke er klart å hjelpe. Men de har det ingen andre å snakke med. Det som jeg kan si sånn, når du snakker om penger, der jeg vet at han Rune Fardal har faktisk fått ferdig mye pæs på det at han får jo tilsendt penger og sånne her ting. Ja, men ingen har jo råd til å reise hele Norge rundt for egen regning. Han kunne ikke gjort den jobben han, hvis han ikke fikk dekt utgiftene sine. Og jeg har en kompis nede i Spania som han besøkte og gjorde et times intervju med på YouTube. Han kompisen min, han ville ta med på restaurant og spandere middag på. Nei da, jeg tar en pølse på flyplassen, skal ikke ha noen ting ekstra. Men reiseutgiften måtte han selvfølgelig få dekket. Der har du Rune. Han er ikke noen kjelting. For å si det sånn, for noen uker siden så tok jeg meg en tur til Trondheim. Også for å intervjue noen som faktisk hadde en god story. Og en tur ned til Trondheim. Bare bensinutgiftene var på over 1000 kroner. Ja. Koster å bli 2000 cirka. Om ikke mer. Vi har det oppi over 3000 kroner. Altså, Rune Fardal gjør en fantastisk jobb. Det er så mange som vil ha tak i han. Altså, jeg og Kjetil, vi er jo såpass beæret, og det er vel du også, Olav. At vi kan ringe han Fardal, og han tar telefonen, og han svarer på de spørsmålene vi ønsker å svare på. Og det er kule spørsmål. Det er spørsmål som vi får som ikke jeg har lyst til å fortelle til VG. Og det er kvarnheten direkte ifra han selv. Ja, så vil jo mange si at det er ikke alt Rune for alle som gjør som er like smart, men han gjør en kjempeinnsats, og det skal vi støtte. Jeg sier også mye dumt. Alle gjør noe dumt. Alle vi er bare, vi er bare mennesker. Hvem er det som sa at jeg var perfekt? Hvem er det som sa at du er perfekt i Kjetil Thue? Og så, jeg må innrømme. Ja, og da, nå får vi Fardal med endelig. De fleste gjør noen tabber av og til, og unntak er jo den fregatten til forsvaret. Og den heter for noe, Helge Ingstad. Ja, KNM Helge Ingstad. Men ellers er det mye tabber rundt og går. Det blir en digresjon i forhold til tema for livesendingen vår, men tenk seg til at vi har den kongelige norske marine i dag er en eneste båt. Den andre ute i stand av Forland til et eller annet sted. Fardal er med. Hei, Fardal. Her er Fardal med, vet du. Velkommen. Takk for at du kom. Takk. Hører du meg, eller? Ja. Gjør deg, ja. Godt å se deg, Rune. Godt å se deg. Jeg skulle nettopp avslutte det jeg holdt på med. Det var det at det angående pæset du får, angående penger. Og for å si det sånn, nå har jeg en tur ned til Trondheim. Det koster meg opp til 5000 kroner totalt. Det betyr at så mange som du støtter og hjelper, du har ikke hatt råd til å få til å reise landet strangt på den måten du gjør uten at du har fått pengestøtte. Så det er fair. Men det er ikke sånn at du lever av det. Det er vel nok akkurat til at du har klart det. Og sånn jeg forstår det, og jeg har erfart det fra de jeg prater med, så overnatter du hjemme i husene deres mens de overnatter hos venner. Så du har gjort en fantastisk god jobb, bare sånn du klarer over det. Jeg sa det akkurat, Rune, at Rune, han skal ikke ha annet enn dekket reiseutgiftene sine, og intet menneske vil ha råd til å gjøre den jobben du gjør, Rune. Selvfølgelig må du ha få dekket utgiftene. Skulle du bare mangle? Mm. Ja, vi ser jo litt hvem det er som henger seg opp i akkurat det år. Ja, vi vet ikke sant? Det er egentlig det samme nettrollet som var veldig glad for å få at noen dekket reisen til dyrehagen i Kristiansand. Vi har ikke lov å navne bare sånn er klar over det. Så vi ikke får enda mer. Vi skal ikke mat trollene. Nei, ikke vits om at det trollene, bare la ting ebbe ut. Hvis ikke de får mat, så dør de ut. Du dør de ut, ja. Hva sa du? Hvor mye av livesendingen har du fått med deg?
Jeg har sett det meste, så det er merkelig på dataen, så får jeg ikke opp denne her som kom på telefon, hvor du kan be om å komme med. Ja, ikke sant. Det må vi finne ut av, fordi på dataen så har du mye mer kontroll på kamera og bakgrunner og mye rart. Jeg skjønner. Han kan bekrefte at jeg sleit noe jævlig. En gammel mann selv, så jeg klønte skikkelig. Ja, gamle mennesker sliter jo litt da. Ja, med dem. Har du fått en av sønnen min i huset, så har det gått enklere. Rune, i og med at du har kommet inn sist, og vi har holdt på en stund nå. Jeg vet ikke, du var på kino. Hva du synes om India-filmen? Nei, jeg synes den egentlig var ganske bra. Det beskriver jo, så jeg var jo sånn to ganger for oss å få med litt notater, hvor jeg satt og noterte ned, for da visste jeg litt hva som kom. Og så lagde jeg en hel haug med notater på hvordan relasjonen var mellom de ansatte som kom, så sånne har jeg bedre vitere, og så foreldrene. Og det begynte jo med den her på morgenen der, liksom, hvor de kom, og så skulle han dra på jobb eller et eller annet, og så gikk jo hun ut, og så altså veldig mye stress, ikke sant? Og så slo meg liksom hvor lite disse ansatte brydde seg om settingen som skjedde. De så jo ikke på foreldrenes omsorg, fordi det så du jo, altså det beste, hva skal jeg si, foreldrenes omsorg så du jo egentlig i den siste rettssaken de hadde på den filmen, hvor dommeren ville se barna på kontoret sitt. Og han står liksom der, ja, kom her, come to me. Som første gikk bare rett forbi og bort til moren, og den andre tok en sjokolade og gikk rett bort til moren, liksom. Og det sier veldig mye, og da, du så jo litt hvordan filmingen var lagt opp på dommeren, at han skjønte jo da at de hadde best av å bo med foreldrene sine, for å si det enkelt. Og så var det veldig sånn, du så hvordan barnevernet tok dette akuttvedtaket. Liksom tok barna og så raste til barnehagen for å ta den andre gutten. Og så taper de faktisk i fylkesnemnda akuttvedtaket. Og det er litt interessant, fordi barnevernet anker jo da. Og så kommer det en sånn bitch av en dommer, og hun der da som var advokat for barnevernet inn, og så roter dette til. Men det er, altså jeg har vært i så mange sånne saker, jeg ser disse, der hvor det er konflikt, der har du den type bitcher, rett og slett. Det er ingen, hvis dere tenker gjennom filmen, hvor var det disse to som kom lett etter positive ting eller ressurser? Ikke et eneste sted. Det var liksom bare å sitte der med notatboka og si så det er falske smil, og så noterer ikke sånn. Det er eneste som man balanserer ikke. Jeg sa det tidligere i setningen at den filmen der, som denne Bufdir-ansatte, eller lederen i Bufdir, gikk ut og sa, vi må huske at det er bare fiksjon, det er bare en film, og det er ikke en dokumentar. Det er en film som fremstiller barnevernets standard fremferd på en utmerket måte. Og de to skuespillene som spilte de barnevernsjentene, perfekt, standard plåtvist et smil, de spilte godt. Det er akkurat sånn. Ja. Akkurat sånn er det. Der hvor det går galt, der er det den type dynamikk. Sånn, du så det jo egentlig når det kom til den rettssaken i midt i der, hvor disse sto opp på balkongen og kikket ned på dem. Husker det. Idioter, vet du, ikke sant? Den holdningen, den finnes, altså. Og det er ikke fiksjon. Det er helt sikkert. Neida. Men deres pri 1, det er å unngå nedbemanning og ta vare på egne arbeidsplasser. Det er barna ikke, jeg tror ikke de er på prilisten en gang. Nei, de er ikke med på lista en gang over prioriteringer, nei.
sysselsetting. Filmen der, for at jeg så jo barnevernet, de påstår jo at dette her er fiksjon, dette her, det er ikke sånn i virkeligheten. Rune Fardal, du, jeg vet at du har jobbet med mange, mange, mange saker. Du har fått sett dette her på gruppen. Jeg har fått sett noe, og vi har faktisk tilfeldigvis slumpet bort til å prate med samme menneske også. Ja. Vil du bekreft, eller vil du avkreft? Er det her fiksjon, eller er det ekte? Nei, altså dette, det eneste fiksjon her sånn, det er han ambassadørens fremstilling og Buftis fremstilling, det er fiksjon. For de som opplever dette her, de ser at dette er den måten de blir møtt på, som, hva skal jeg si, der hvor det blir problemer i saken, rett og slett. Det er samme dynamikk, det er den der arrogante, bedrevitende, og det som slår meg er hvor lite, hva skal jeg si, hvor lite fag, hvor lite kunnskap det er på menneskelig relasjon, hvordan du behandler som offentlig maktmenneske, hvordan du behandler foreldre i krise. Det er ganske, der hvor det går galt, så er det sånne bedrevitende bitcher, eller sånn som barnevernssjefen i Bodø, liksom, som satt sånn. Nei, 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 nei. Demonstrativt, ikke sant? Det er ingen tilnærming, det er ingen mentaliseringsevne, det er my way og the highway, og de folka der, de skal bare vekk, altså. Men det er sånn, vi var så vidt innom temaet tidligere i samtalen. Og det er at og litt sånn i Kari Kelens ånd, ikke sant? Stresse foreldrene og for å provosere fram reaksjoner. Og så bruker de helt normale menneskelige reaksjoner på provokasjonen mot foreldrene. Det er sånn de opererer. Jeg vil peke på en annen modus operandum som jeg har sett mange eksempler på i barnevernet. Hvis det er et samlivsbrudd, samværsreportasje, falske anklager mellom foreldrene, så vurderer de, og det er ikke sikkert at de har rett, men den som de vurderer som den ressurssterke foreldren, skal først skvises helt ut av barnets liv, slik at de får mindre motstand. Deretter så går de løs på den som de mener er den ressurssvake. Du har jo ikke ressurser til å ta deg av et barn alene, og så napper de ut barnet og putter det i fosterhjem, eller institusjon hvis barnet ikke er ungt og sexy nok for en fosterfamilie. Det er modus operandum til barnevernet, det. Sånn holder de på. Ja, det er helt rett. Du snakker om, hva var det, jeg husker ikke, jeg så når Rune Fardal skulle si noe i sted. Du var ikke ferdig, ikke? Si. Oh, nei, jeg var ikke meningen til å avbryte. Nei, husker, han er tidligere general, vet du, sånn. Ja, det var Tai. Oberstløytnant, det er korrekt. Ja. Men det er sånn at barnesjefen i Bodø, han er faktisk gift med, eller i slekt med hele systemet der. Var ikke det sånn jeg forstod? Jo, altså, han barnesjefen, han jobbet i Fauske før, og han var kommunaldirektør i et eller annet, ble skviset ut derfra, og så var mye konflikt, og så hamnet han i Bodø. Men altså, det er jo sånne mennesker som skaper sånne filmer, rett og slett. Altså, sånn som han der, Gunnar Thoresen i Stavanger, ikke sant? Altså, du har den India-saken, og så har du akkurat samme adferd i Tyrkia-saken. Bestakk noen tjenestemenn med 500 000 kroner via noen advokater og etterforskere. Av kommunale skattepenger? Ja, og det ble prøvd å dysse ned, men altså, jeg tenker litt, den holdningen sånne mennesker har, så står de på scenen etterpå, og har disse her freakshowene sine. Vi har jo sett han på Litteraturhuset, hvor han står liksom og forteller fra den saken, liksom. Og han gikk jo ut og fortalte om den i media nå også. Han har jo taushetsplikt, tross alt. Men altså, det er den, jeg tar ikke feil holdning. Vi har makt, vi gjør som vi vil holdning. Og det er ganske skummelt. Og det er ikke noe vi har. Sånn det er at det er veldig at det er jo en ting om dagen om har du straffer
abortlovene barnevernet faktisk bryter, og sånn er bevis for. Blivet og noe, altså når jeg uttaler meg om noe, da har jeg sett saksdokumenter på, jeg vet at jeg har rett på dette. Det er ikke en bekymring som foregår over hele Norge, men det er tydelig at det foregår, og halve abortlovene som barnevernet har brutt, og jeg fikk jo sjokk, fordi at det var masse jeg lærte meg selv, det var jo straffelov for det. For eksempel straffelovet 172, så søker man opp, det er grov tjenestefeil, det er 3 års fengsel. Og jeg personlig, jeg ønsker ikke å betale skatt for at en barnevernsansatt skal få kjørt en sak til stakkars foreldre som de ikke liker trynet på. For de går alltid etter den svakeste, det er den de prøver å manipulere. En sånn har rak rygg, de skal de knuse. Ja, det som du er inne på der, Hans-Anton, den de vurderer som den svakeste, er kjempeglade for å få hjelp av barnevernet. Uten å forstå hva som skjer på sikt. Og de plapper. Men det vi mangler i Norge, når det gjelder veitrafikk, så har vi biltilsynet. Barnevernet har ikke noe tilsyn. De er en stat i staten, de lever sitt eget liv, og det er ingen som fører tilsyn. Ja, fylkesmannen, eller hva heter det nå da? Statsforvalteren. Ja, de har ikke kapasitet til det. Det finnes ikke noe tilsyn. Men de rekrutterer jo sine ansatte fra de barnevernskolene. Som holder øye med hva barnevernet holder på med. Det mangler, og det burde vi fått på plass. Men det er at jeg ønsker ikke skatt for at en barnevernsansatt skal stilles for retten. Eller skal i retten betale flere fordelige tusen, og det er snakk om 100.000 kronersklassen. Og så blir de dømt, og så får kommunen bot, og så må bare barnevernsansatte bare flytte en annen kommune og jobbe der med samme øye. Ja, de ambulerer rundt. Det er storleken, at har lyst til å betale, altså folket vil ikke betale skatt for en forbryter rett og slett som skal gose med, altså det er så grunn for foretaksbot er ubrukelig, de må gjøres personlig ansvarlig, som Rune har sagt i mange år. Jeg har foreslått at de skal betale med mellomlegget mellom minstepensjon og fullpensjon, det skal de trekkes, man tar fra pensjonskassa deres mellomlegget mellom de betaler fra egen lomme. Jeg vet ikke om du vet noe om det her, Rune. Altså, problemet er jo at de har lært gjennom hvordan prosessene går, at det får ikke konsekvens for dem. Korrekt. Og så tøffer de seg, for de vet at ja, det skjer ikke noe. Jo, det er sant. Og det er jo der jeg ser, ja, det er der jeg ser forskjell for de sånn som typisk oppe i Kautokeino, for eksempel. Ok. Skal være tøff i kjeften, ok. Da skal du få kamera midt i trynet, liksom. Og så var vi oppe der og hadde 4 sendinger, ble anmeldt 4 ganger og henlagt 4 ganger, og så fikk hele kontoret sparken. Fordi vi begynner å grave, altså det er alltid noen som kjenner noen på det kontoret. Og man begynte å grave i andre historier, selvmord på grunn av barnevernshåndtering, det dukker opp så mye rart. Kan jeg bare få smette inn, Rune, at det der er utrolig godt jobbet. Ja, altså det er eneste måten å ta dem på, fordi at det er en arroganse uten like, og de har ikke noe der å gjøre. De skal bare vekk. Ja. Rett og slett. Jeg vet om det. Det nytter ikke å forandre på personligheten til den som jobber der. Jeg pleier å dra en sånn der anekdote. Vi har tid til det. Tenk deg at du er jentunge. Og du har et genuint idealistisk ønske om å virkelig hjelpe barn. Så i stedet for å velge barnehagepedagogstudiet, så velger du barnevernspedagogstudiet. 23 år gammel så står du med eksamenspapiren i hånden og skal søke jobb. På barnevernskontoret i Indre Fraflyttfjord så er det en ledig stilling. Så du søker der. Der møter du 7 andre kolleger, en eldre dame som gir deg innbrifen, sånn gjør vi det her, sånn gjør vi sånn, så gjør vi sånn, så vinner vi nemnda, så vinner vi tingretten, og så vinner vi saken. Hvilken sjanse har du til å forandre kulturen på det barnevernskontoret? Du ser rundt deg og ser hvilke kolleger som er der. De som er som deg, de har sluttet for lenge siden. De som sitter igjen, det er de som ikke kan få seg annet arbeid, og noen få personer med sadistiske tilbøyeligheter.
Du er sjanseløs på å forandre noe som helst. Ukulturen sitter i veggene. Det var anekdoten. Jeg vet jo, det er jo, jeg er jo engasjert med noe. Det er jo enkelte plasser da, hvor Rune vet veldig godt hva jeg tenker på, men jeg skal ha anonymt som mulig. Det er at enkelte plasser, der er det faktisk sånn at barnevernsansatte, de er faktisk høyt ansett i den kommunen. Og da betyr det at hele kommunen tar det barnevernsansatte seg for god fisk. Jeg tror du skjønner hvor jeg vil den, Rune, men bare sånn. Ja da, men det er jo der du, det er der du ser problemet med fravær av profesjonalitet. De spiser i samme kantina, og så har de ikke profesjonell nok holdning til å sette seg ned og så gjøre en jobb som har skillevegger. Mm. Ja, jeg sitter jo og snakker med henne. Hun er jo en kjekk person. Hun kan ikke ha gjort noe feil. Og så blir det sånn. Mm, ja. Fagpersonell der også, da. Det er sånn, hva faen er det som foregår? Det er jeg faktisk svaret. De tror nesten ikke meg. Jo, det er jo! Så, du, Rune, jeg må nesten fortelle om en liten ting, hvis jeg kan få... Ja, Olav, vær så. Ja, jeg er spesielt til Rune Fardal. Jeg var... Den forrige saksbehandleren jeg hadde, hun spurte jeg flere ganger om faglig begrunnelse. Ja. Hun ble nesten fornærmet hver gang jeg gjorde om dette en gang, så sa hun til meg, nei, du får google det selv, for det har jeg ikke tid til. Ja, ikke sant? What? Det er profesjonelt, skikkelig. Det er tunge fagfolk, og den samme personen brukte som argument i en igjen tilbakeføringssak at i tingretten at jeg hadde spurt under en veiledning om de hadde noen bøker å anbefale om barn. Fikk vite det at, og det var veldig dumt gjort av meg å spørre om sånt, for man kunne ikke lære noe om barn av å lese bøker. Og så bare nikker denne sakkyndige meddommeren til dette da. Nå har jeg gått delvis gjennom en bunke på 15 pensumlitteraturbøker til barnevernspedagogstudiet, så de pleier kanskje ikke å lese dem, men det er en annen sak. Men, det er litt av problemet, de folka leser jo ikke bøker, vet du, og de bøkene de leser, de skjønner ikke hva det står i. Ja, det. Altså, de klarer ikke å omgjøre disse her kvasikunnskapen sin, overflatekunnskap, til faktisk menneske. Og når man, altså, du ser jo bare hvordan Indiafilmen viste jo veldig godt den totale fravær av mentaliseringsevne. Mm. På hvilket tidspunkt var det disse tantene klarte å sette seg inn i foreldrenes fortvilelse? Hun løp etter bilen og datt, og så kjørte de bare og så liksom kikket bakom. Altså, det er no brain. Altså, de har jo ingen emosjonalitet inn i bildet. Det er sånn... Nei, på sosionomspråket så heter det mentaliseringsevne, men i psykologien så vet du jo at det heter empati. Ja. Og det mangler det. Altså... Mentalisering er jo to ting. Det er empati. Du må lære å sette deg inn i den andres situasjon. Ja. Og så se deg selv utenifra. Ja. Ikke sant? Right. De to der, hvis de ikke evner å se hvilken påvirkning de har på noen foreldre som sitter foran dem og de skal tyte ned, så mangler de en dimensjon. Ikke sant? Altså bare en så enkel ting som å forstå at disse foreldrene er livredde for å miste ungene sine. Ja. Og er selvfølgelig preget av det, og de reagerer på det. Mm. Ja, nei, da er de uskikkede som foreldre, da, fordi at de skulle jo vært veldig trygge og gode foreldre under hjemmebesøket. Ja. Dette med blikkontakt. Hvis du har en baby på 2-3 år som sitter på fanget ditt, og du får besøk av barnevernsansatte, hvor naturlig er det for den ungen å vri nakken sin rundt og ha øyekontakt med mor i stedet for å være nysgjerrig på hvem er det som er på besøk? Ja. Og så har de bare lest pensumet sitt og lært dette om øyekontakt og alt det der uten at de selv har barn, uten at de forstår noe så enkelt som at dette barnet er jo mest opptatt av hvem som er på besøk akkurat nå. De klarer ikke å se andre perspektiver på
på seg selv, de har hørt om blikkontakt, at mor og barn eller far og barn ser på hverandre og har jevnlig kontakt. Og en annen ting, hva med blinde foreldre? Det har jo ikke noe med øye å gjøre, det har med mimikken i ansiktet å gjøre. Ja. Men prøv å forklare det til de folka, de skjønner ikke. Og kroppskontakt, hudkontakt, kjærlighet. Ja. Det vi må kalle blikkontakt, det er jo barnets kontakt med den foreldrens, hva skal vi si, signaler. Hvis en foreldre sitter helt redd, så skjønner barnet det veldig fort. Ja, ja. Og det er jo, barnet kikker opp på foreldre, er det trygt her nå, mamma eller pappa? Ok, da skal jeg ut og utforske litt. Og så er det, ja, er det trygt enda? Ikke sant? Det er blikkontakt. Ja. De ser redsel, eller glede, eller avslapp, eller trygghet. Ok, da er det greit. Da kan vi gå litt og leke. Sant? Og så sitter noen tanter og nistyrer på disse her. Hvor mange sekunder kikker du på moren din, liksom? Altså, de skjønner jo ingenting, vet du. Det er så no brain. Ja. Jeg tenker på at det er jo du var helt rett her, Rune. Det er jo egentlig grunnen til at faktisk jeg snakker om barnevernet, selv om jeg driver en narsissistisk gruppe. Det er faktisk fordi at barnevernet, de har ikke... Du driver ikke en narsissistisk gruppe, du driver en gruppe om narsissisme. Jeg har sagt det. Erfaring. Sleep of tongue, sleep of tongue. The devil is in the details, you know. Jeg tenkte at det at offentlige ansatte, de har ikke skjønt begrepet, og de, så de vet ikke hva det egentlig betyr engang. Og en annen ting, det er at jeg tenker basert på det dere sier, det er at når folk kommer blir uferdig utdannet som barnevernspedagog, gud hva det heter for noe, så er det sånn at da kommer ikke de beste, de velger ikke det, det er ikke det som kommer. Det er de dårlige skoler som ikke får seg jobb som lege, som sykepleier, som tannlege, for der skal du ha 6 i alle karakterer. Jeg vet ikke hva du skal ha som karakter for å komme deg inn på en barnevernsstudie, men jeg tror ikke at det er blant de beste av de grupper som setter. Det er vel et åpent studium, tror jeg. Jeg vet ikke. Ja. Men, ja, det er liksom ikke det er åpent, men det er begrenset med studieplasser, men det er veldig mange. Du kan si det er så mange... Til og med NTNU har jo en egen avdeling for utdanning av både barnevernspedagoger og sosionomer. Og snart alle høyskoler, jeg vet ikke om Landbrukshøgskolen Ås også har en egen studie for barnevernspedagoger, men det er jo nesten overalt. Universitetet i Agder og ja, overalt. Så det er veldig mange studieplasser på landbasis. Og så har vi jo den der greia, altså Norge var en av de 3 landene, hørte jeg nå, som har størst andel av befolkningen som tar høyere utdannelse, det er Spania, New Zealand og Norge. Og det vil si det at de, med så mange som da, med allmennfag, som går ut fra videregående, som skal videre på en høyskole, så blir det jo noen studietyper som blir... Som blir for ja, det blir dumpingplassen, da. Ja, så de flinke pikene, de blir jo veterinærer og tannleger og leger og en del sånne yrker. Mens de som ikke gjorde så mye lekser, men hadde en jævla gøyal russetid, de kommer inn på de mindre populære studiene med mange studieplasser. Advokaten min sa i sin tid, og han gikk jo på universitetet i Bergen, tror jeg, for just det der, og hadde jo sett disse her psykologstudentene da, i friminuttet, holdt på å si, i skolegården på universitetet, og konkludert med at ja, de har valgt det studiet fordi de trenger det selv. Det er jo bekreftet det at det er veldig mange som tar jusstudiet, ikke fordi at de vil bli jurist, ikke fordi at de vil hjelpe andre mennesker, men for å ta rått opp på en eks. Ja. Det er faktisk vi bekreftet nå. Ja. Og det er jo veldig mange som de tror det at narsissister, det er, og i hvert fall sånn som det fremstår i media, så virker det sånn at det er bare noe menn er.
Men det er... Hvis vi nå skal inn på temaet som er sist med, så er jeg veldig glad for at vi har med oss Rune. For Rune, du har jo studert dette i ordvis. Ja. Her kan du virkelig bidra, Rune. Ja, og det er bare før vi slipper Rune til. Det er en ting jeg vil ha at Rune skal bekrefte eller avkrefte. Er du min nærmeste? Har jeg og du hatt kontakt hvor vi har snakket om narsisisme, og du har lært meg masse om narsisisme, og at vi har hatt skolegang på det? Ja, altså, det vi ser i samfunnet i dag, altså vi er jo en, kan si, en slags narsisistisk tidsalder. Ja. Du ser det nesten på alle plattformer. Ta den her kjønnsdebatten, hvor enkelte føler seg berettiget å kalle seg whatever. Og så blir de krenka hvis de ikke blir kalt for det. Du har gutter eller menn som vil være med på kvinneidrett, svømming og forskjellig, for å i det hele tatt klare å hevde seg. Og vi ser det jo i, altså det er på så mange plattformer, dette med også, altså det er jo bare å gå inn på TikTok og se hvor mange damer som skal vise frem den stramme rumpa si, og noen av dem har jo en video omtrent to ganger i døgnet. Og det er klart, alt dette handler jo om, altså du ser jo disse appene hvor du kan forandre ansiktet ditt til mye yngre, liksom, på øynebryn. Alt handler om å fremstå som noen liker deg. Mm. Og da er du rett inn i denne narsisistiske dynamikken, for narsisisme er jo ikke bare de personlighetsforstyrret folka, altså de way out den ene enden. Det er jo også, altså alle, det er noe som heter sunn narsisisme. Og narsisisme handler jo om selvbildet ditt. Disse profesjonelle skiløperne våre, de kan skryte av at de er flinke å gå på ski. Det er en positiv narsisisme. Men hvis en som ikke går noe særlig på ski, mener at han kan slå de tvert, liksom. Ok, da har du et litt, hva skal vi si, en avstand mellom virkelighet og selvoppfatning som ikke stemmer. Ja, det er altså sunt å være litt narsisistisk. Ja, det er sunt å ha tro på seg selv. Vise en positiv selvholdning. Ja. For narsisisme handler jo om, hva skal vi si, hvordan vi opplever oss selv, og så fremstiller oss. Men jeg mener jo, du har skrevet tidligere, Rune, at narsister har ekstremt lav selvtillit, ja, og må overkompensere. De må lage denne grandiose fasaden, denne perfekte, og det tipper jo over i altså, paranoid tilstand, ikke sant? Mm. Du så jo han godeste på Utøya. Ja. Medaljer og skikkelig. Han krevde jo å få erstatning, han, eller få medalje, fordi han hadde virkelig gjort noe bra, ikke sant? Og da skjønner du way out i verste fall det er. Og, ja, og så har du alle dimensjonene mellom. Det finnes de der ute som er rett og slett bare på gammeldags norsk sprøytegal. Ja, altså, du ser det jo, ikke for å snakke mye om de, men altså, du ser jo på disse nettrollene rundt omkring. Mm. Hvem er som sitter 24/7 og bare slenger dritt om andre mennesker hele tiden? Hva er det egentlig de formidler? Jo, det er jo en ekstremt dårlig selvbilde. Jeg hørte Dr. Phil hadde en samtale med en dame som liksom var helt sånn, og han spurte jo, hva er du redd for? Mm. Det er for at folk skal se deg som du egentlig er. Og så stiller de opp. Altså, de har ikke så mye å brife med selv, og så rakker de ned på andre for å hevde seg selv. Og så har de gjerne noen flyvende apekatter som, ikke sant? Og så skjønner de ikke at dette er så gjennomskuebart
vært som glassvegg, liksom. Et av trollene vi kjenner har jo sin egen faste fanskare. Ja, ja. Og det er klart, dette er jo skadelig når dette kommer inn. Du ser det jo ofte i barnefordelingssaker, for eksempel, hvor den ene demoniseres og den andre idealiseres. Og dette spiller jo barnevernet på, ikke sant? Ja, ja. Hold med den ene mot den andre, så er de to i krig, og så går de og tar barnet der hvor de havner. For da er ikke de på snakkefot lenger. Splitt og hersk. Ja, splitt og hersk. Og det, når man skjønner sånne dynamikker, så det jeg har merket er jo, da går jo ikke den type, hva skal vi si, kritikk og svada inn på deg. Du går liksom ikke i gulvet av å få et troll som slenger ut med leppa om et eller annet, fordi du skjønner at det handler jo ikke om meg, det handler om hans eller hennes egne problemer som produseres ut. Ikke sant? Og det er jo det du ser, det så du jo også i denne filmen, hvordan de ansatte i barnevernet, deres adferd førte til en reaksjon hos mor, og så sto de og filmet den, og så kalte de mor er ustabil. Nei, mor var ikke ustabil, for du så mor når hun ikke ble observert. Altså det var en god mor som holdt rundt barna, koste med dem, ga dem mat, klappa dem på hodet. Alt var riktig. Men så kommer det noen og skal ta barna, og så sitter det to tanter med kamera og forventer at denne moren skal bare sitte helt rolig og se på. Hæ? What? Altså det eneste som sitter rolig i sånne settinger, det er psykopater rett og slett som ikke har evne til å se, og der er det jo du ser disse saksbehandlerne avspeile seg, liksom. De klarer ikke å... De skjønner ikke at... Han Phantom vil si noe. Ja. Vil jeg det? Jo da. Du snakker om nettroll, altså, jeg tenker at det... Altså, jeg blir jo utsatt selv for nettroll veldig mye, og det blir jo du også. Jeg tenker at... Jeg sier også det spørsmålet, hva er det slags type medier? Er det sånn... Altså, vi prøver faktisk å snakke og lære folk og fortelle folk hva det her egentlig er snakk om, og når vi møter det, så tenker jeg på hva er det slags type menneske som får glede av å spre edel og galle på et kommentarfelt. Og jeg tenkte at jeg føler egentlig synd i dem, fordi jeg tenkte at de må ha så store problemer med seg selv at de faktisk får en glede av å snakke drit om andre til andre. Bare, altså, liksom, det er et bilde. That's it. Altså, at de får en glede av å slenge noe så usakelig, og bare tull og løgn. Og, ja, men du vet, liksom, det der også nyte lidelsen i den andre, det er det vi kaller sadisme. Ikke sant? Du tok ordet. Og det, takk. De påfører andre hva de tror den andre ikke liker, og så sitter de koser seg for det, ikke sant? Ja, en kollega av meg da, han sa det at for sånne mennesker så blir det som et dataspill, de blir hektet på det. Ja. De klarer ikke dette, de er en del avhengighet. Det må jo være noe den lidelsen gir til dem. De må føle en eller annen aktivering eller at det er noen hormoner som stiger. De føler nytelse av å tråkke på andre, fordi at og hvis du ser på noen av disse verste trollene, så har de en historikk som er helt på trynet, enten det er forbrytere eller gale folk eller whatever. Og så finner de små ting ved andre mennesker, og så blåser de det opp til å være hele det andre mennesket, og da kan de liksom føle, nå er det ikke bare jeg som har en bagasje, liksom. Nå er det han eller hun som har en bagasje. Du treffer bare. Du treffer bare. Ja. De må liksom, de klarer ikke å ha den følelsen på seg selv, så de må skyve det over på andre. Ja. Det verste er at jeg og du, Rune Fardal, vi setter på tri med sånne mennesker. Tror de virkelig at vi ser det? Vi ser det, ok. Bra, du tar ikke til deg kritikk, du skal skyve det over på meg. Jeg skjønner det. Det er det som er resultatet. Det som er artig med det, det er at vi ser jo etterpå at nettrollene de lager en fake-profil og klager på at de blir blokkert. Og de skjønner ikke hvorfor. Vet du hva? Vi ser hvorfor. Og jeg er så glad for at vi får det på live. For jeg kan si, her er årsaken. Så la oss være i fred, og la oss jobbe i fred. Og så blir du blokkert for meg. Så er det enkelt. Liker du det ikke?
så blokkerer jeg deg hvis du vil spre eder og galle. For da er det, og er du ikke, får ikke de et problem lenger. Og da får ikke jeg problem. Du vet, hvis du tenker litt om hva er det denne type mennesker har bidratt med, enten i en offentlig debatt eller i en debatt? Ingenting. Ikke noen ting. Annet enn seg selv. Altså, de har et speil foran seg som de nyter, ikke sant? Ja. Men nå har vi snakket litt om nettroll. Jeg tror vi skal vride over til noe annet. Jeg liker ikke å snakke så mye om nettroll, egentlig. De fortjener ikke oppmerksomhet nå. Nå har vi sagt vårt om det. Det er en ting som kom opp, og det er jo faktisk det at jeg har faktisk noe for den lagen her, egentlig. Det er VG. Hadde ikke VG uthengt av Rune Fardal, så har ikke jeg fått kontakt med Kjetil Thue og mine hjelperat, som jeg har ganske mye av nå. Og vi har ikke stått der og pratet om i dag med Rune Fardal. Så den der svertekampanjen som VG driver på med, det er jo egentlig det narsissister gjør i et mye, mye større skala enn folk egentlig liker å tro. Dette er jo to jentunger som vil posisjonere karrieren sin i VG. Med bruk av kriminelle kilder. Ja. At redaktøren lar dette foregå i det hele tatt, er helt ubegripelig. Det som er at... altså, riktig nok hadde VG null troverdighet fra før, men dette her, det tar kaka. Det som er så verdig, ja. At jeg har jo fortalt til Rune og Kjetil Thue om hva jeg har vært gjennom de siste 2-3 ukene. Ikke vært det. Og jeg sa det i starten, jeg kan si det til deg, Rune Fardal, rett ut, er at jeg har fått mer respekt for det. For at det var tøffe greier. Du vet hvor langt nede jeg faktisk egentlig var. Men det som er at jeg har fått mer respekt med Rune for du faktisk klarer å stå der med så rak rygg som du faktisk klarer å høre. For det der er ikke morsomt. Problemet som Rune Fardal møtes på, det er faktisk det at alle har jo egentlig tiltro til myndighetene og VG. Men det folk ikke forstår, det er at ok, barnevernet har prøvd å anmelde han Rune Fardal opp til 50 ganger. Og de har ikke klart det. Ok, greit. Nå skal vi prøve å vende folket imot han. Så får de VG. Og de har garantert betalt for å snakke drit om han Rune Fardal. I håp om at folket skal vende seg imot han Fardal. Og folk har lurt på hvert ene ord av det som VG skriver. De har blitt lurt et bild rundt. Og det er akkurat det narsissister gjør. Altså, for ta litt... Det skal du vite, Rune. Du har oss i ryggen hele veien. Ja. Det har du. Ja, bare legg fra deg kniven da, hvis du kommer bakfra. Så blir det bank, vet du. Ja, men altså, VG har gjort seg selv en bjørntjeneste her, fordi en ting er kildenes troverdighet. Den avspeiler jo artikkelens faglighet, la oss kalle det kvaliteten på artikkelen. Og når du har en hyperkriminell som sitter og lager faenskap for folk, du har en drapsmann, du har en bitter eks, og så to advokater uten etisk kompass, ikke sant? Så blir kvaliteten deretter, og da blir det veldig lett for meg egentlig å plukke det ned. Fordi det som slo meg litt, det var jo at de påstår jo, hovedpåstanden er liksom at jeg da skal ha eksponert barn når jeg snakker med to foreldre. Og så dro de opp hun ene, Thea. Hun var helt ukjent for meg, men hun kommer inn fordi hun har et torn i siden på foreldrene sine. Og vil bruke VG for å ramme de. Akkurat som min eks bruker Hanne, datteren, til å ramme meg, ikke sant? Og der kommer narsissismen inn igjen. Hatet. Mange faktorer her, men det som var litt interessant med VG er jo at nå ville de ikke ha noe midlertidig løsning, så de gikk da til, ble sendt til PFU, og så har de 14 dager på seg til å svare på min klage. Og la oss si at altså, PFU kom jo i en umulig situasjon, fordi Fontene er jo dømt for mye av det barnevern, eller VG har påstått allerede. Så har du kildene. Hvilken kvalitet er det på de? Er kildenes påstander undersøkt som sanne? Nei.
Ingenting. Det fremgår ikke noe sted at de har sjekket at det kan være sant, og det mange av kildene kunne man lett sendt at, eller sjekket om var sant. For eksempel påstanden, hva var det en ting at jeg skal ha fått betalt en reise av et advokatfirma til Polen. Ja, firma arrangerte turen, men det var ikke de som betalte for min billett. Ja, om så hadde det vært, så hadde ikke det vært galt heller. Hæ? Om så hadde det vært, så hadde ikke det, hadde vel ikke det vært galt heller. Nei da, men der ser du denne projektionen av små feil finne noe. For det er jo det som preger hele, altså alle disse 20-30 artiklene, det er å finne noen småting, vride om. For eksempel disse donasjonene, så summerer de alle inngående beløp. Folk som har sendt betaling for flyreiser, det er jo ikke donasjon. Kontoregulering. Dekning av utgifter, egentlig. Ja, altså kontoregulering. Du kommer inn et beløp, ok, så setter vi det på høyrentekonto, og så tar vi tilbake igjen. Dermed blir det to innskudd av én. Og så summerer det bare alt og sier, åja, så mye har den kommet inn. Og det er jo så lett å finne ut at det er feil. Men de prøver ikke engang. Og sånn går det liksom. Ta hun datteren min, Hanne. Hun har jo gått ut med masse bilder og skal vise seg fram, ikke sant? Hun har behov for å markere seg. Og så sier hun egentlig at nei, må ikke bruke Rune Fardal når du er i møte, fordi han hjelper ikke familier. Ok, det er en påstand. Hvordan vet hun det? Jeg har ikke snakket med henne på 12-13 år. Hvordan visste hun noe sånt? Altså, det er så lett å plukke dette fra hverandre. Og disse advokatene, for eksempel han der Wessel Aas, som da uttaler seg. Hvorfor tok ikke VG med at jeg har vært i klinsj med han på grunn av hvordan han uttalte seg om de som lå i telt utenfor EMD i Strasbourg? En sånn nedlatende holdning. Sammen med han der, Carl Bore, som da fremsatte masse falske påstander i denne saken mot min ekskone, og nå har han tapt. Så at det er så lett å plukke fra hverandre på fakta, og det er WWP.32, den verste. Det var den fontene røyk på, for du husker kanskje at de påstod jeg hadde brukt grasrotmidler til private regninger. Og så mottok vi aldri noe grasrotmidler. Det er så lett. Det er så lett å plukke det fra hverandre. Og derfor så får VG... En annen ting. Hvis jeg får lyst til å donere 2000 kroner til deg, Rune, ja, så er det en helt frivillig sak. Ja. Ingen har noe med det. Nei, men de lager et problem. Så skal det brukes mot deg, liksom. Ja. Hans Anton har tånen oppe lenge, så... Nei, han bare sjekker om det blåser fra øst eller vest. Ja, det er spørsmål fra folket. Bare fortsatt å stille spørsmål. Jeg skal prøve å få de ganger jeg får ordet, så jeg kan få brukt stemmeretten min. Det er en som skriver, Rune, tror du at psykopater ikke har fått utviklet empatisenteret sitt? Noen biologer mener at det er blitt utviklet fra 12 måneder til 18 måneder. Jeg har kommet opp med et eget konstruert ord. Egen konstruert ord. Jeg kaller det for pannelapputfordret. Ja, altså, det er narsissist om bitel, det er på gang så interessant tema. Det senteret som har med empati å gjøre, det er jo noen av de høyere hjernefunksjonene, og de sitter i framlappen. Nettopp. Og det er derfor man ofte kan se boksere som har fått veldig mye slag, de får trøbbel med empatien. Det var en ulykke på 1800-tallet, det var en jernbanearbeider som satt spettet nede i et høl, og så gikk det opp her, tvers igjennom, og kom ut opp i huet, og så fikk de ut, og han fungerte helt greit, men empatien var borte. Mm. Sånn at man vet hvilke deler det er. Og så, empati er jo på en måte noe man utvikler. Og hvis du ikke har fått utviklet den delen av hjernen, la oss si du vokser opp med voldelige foreldre, eller narko, eller ingen som bryr seg, eller flytter sitt og pyne, ikke sant? Ja, det er jo også derfor, derfor barnesoldater er så populært i Afrika, for de har ikke utviklet empatien. Ja.
det betyr jo faktisk det at det var jo noen som lurer på, jeg får jo det spørsmålet av og til da, det om hvordan blir narsissistene til. Jeg svarer det at det er tredelt. Nå, altså, jeg og du, Rune, vi er Titanic, og jeg kan jo begynne å grine av den. Du gjør det ikke, men det betyr ikke at du er narsissist for det. Men det er det at de har lavere empati, så det kan være medfødt. Samtidig så er det også det at det kommer også an på hvordan foreldrene dine har vært, hvordan oppdragelse du har, men det kan også være det at du har verdens beste oppdragelse, du har utviklet deg flott, men så dulter du bort i feil type mennesker, så du lærer det i for eksempel kriminelle miljø. Men akkurat empati, narsissistiske trekk, det handler jo om selvfølelse, og så blir det et forsvar i grandiositet. Mm. Og man kan lese mye ut av atferden, hva som mangler. Hvis du som liten har fått veldig mange hakk i selvbildet ditt, ikke blitt bekreftet, ikke opplevd varme, stadig får høre du er en idiot, ikke sant? Sånn der gaslighting-opplegg. Hvis du hele tiden utvikler deg i et sånt miljø, så vil jo du utvikle en måte å håndtere det på. Og hvordan gjør du det? Jo, du ser på deg som en liten prins eller prinsesse, og så vokser du opp. Ikke sant? Og det er jo der litt av dette kommer fra, fordi at det er ingen som er, jeg tror ingen er født, altså det kan være tilbøyeligheter av gen som overføres, men de blir jo påvirket i det miljøet de vokser opp i. Og hvis det miljøet, ja, la oss si det er en liten gutt som bare får høre at nei, han trenger ikke gjøre noe, for han har tjenere som gjør alt. Hvis han har gjort noe feil, så nei, det er ikke din feil, det er andres feil. Han blir løftet opp, og så møter en sånn person virkeligheten. Hva skjer da, liksom? Da går det clash. Og det er klart, de har fått et utviklet en forståelse av seg selv, et selvbilde, et selv som, hva skal jeg si, er grandiost. Og så møter de motstand på det der, og så blir det psykologiske forsvaret tilsvarende. Ikke sant? Det eksploderer. Altså, du har narsissistisk raseri, vi har sett den filmen, altså satt i bilkø, og så, til slutt så går det maskingevær og moser ned hele greia, ikke sant? Altså, små krenkelser blir overeksponert i en aggresjon, på en måte. Mm. Vindmåleren. Hans Anton og Sander også med meg. Rune, du har fått spørsmål. Kan jeg spørre hvorfor din datter sier dette? Hvorfor har ikke dere kontakt, bare for å prøve å forstå litt av kaoset du måtte gjennomgå? Fortsett med dette, tommel opp tegn, så du får støtte. Nå skal selvfølgelig Rune få svare for seg selv, men dette handler jo om standard fremmedgjøring. Mm. Det jeg skulle si før Rune kommer inn med svar her, det var det at vi skal huske, vi er jo langt inn i psykologien her nå, at vi har alle sammen, alle trekkene. Hvis man studerer psykologi, så begynner man å lure på, der, jeg feiler jo alt mulig. Men det er et gradspørsmål. Det er i den grad et personlighetstrekk tar overhånd over personligheten din. Det er da du har en personlighetsforstyrrelse. Vi er sammensatte som mennesker og har. Vi kjenner oss igjen i veldig mange av disse her diagnosene. Men det er gradspørsmålet igjen. Ja. Før Rune slapp til, da, så helt fra starten av hva jeg gikk gjennom de to siste ukene, jeg reagerer på faktisk en liksom urettmessig handling. Det har jeg lov til. Men og, for å si det sånn, jeg går jo ikke rundt og kjefter på Gud og hver mann til alle døgnets tider. For det er det narsissister gjør. De er narsissister. Jeg er narsissister. Rune, vær så god. Ja, for å begynne der du slapp, altså, det narsissister og den type mennesker opplever fra omverden, det tolkes jo ut fra selvbildet selv, ikke sant? Og hvis det er sårbart, det er litt som å ha hull i tanna, kommer litt grann sjokolade, så kjenner du det, ikke sant? Og det er akkurat det samme som skjer med selvbildet. Hvis det kommer en krenkelse av en eller annen slag, det kan være helt vanvittig lite, men
det slår ut, og så er det den dråpen som får begeret til å renne over, og så kommer aggresjonen, den narsissistiske sinne, for det er sånt, det er litt som elefanter, de glemmer aldri. Og så bygger dette seg opp, fordi de har så mye å forsvare. Og litt til Tine der som spør hvorfor hun sier dette. Vel, da må man forstå hva hun har vokst opp i, for å forstå det. Og hun var jo født i 99, og jeg skilte meg i, var det 2000, et eller annet rundt der. Og så ble det samværssabotasje helt til 2012. Vi var vel inne i 10, 12, 14 rettssaker for å prøve å opprettholde kontakt. Men det som hun vokste opp med, det var, hvis hun skulle på samvær til meg, så fikk hun klar beskjed at ja, hvis du drar til far, så tar jeg livet mitt, samboer. Eller hvis du reiser på ferie med far til Thailand, så kommer du hjem i en kiste. Eller jeg skal reise så langt vekk at du aldri får se meg mer. Det var disse emosjonelle truslene som hun vokste opp med, som jeg prøvde å gjøre noe med den gangen. Og hun er hele tiden blitt fôret med at far er farlig, negativt, hele tiden negativt rundt far. Og så siste saken var vel i 2012, og da sa jeg til dommeren, hvis ikke hun får flyttet til meg nå, sånn som søsteren hadde gjort, ja, så ser jeg ikke henne med. Og så var dommen at ja, hun kunne komme til meg akkurat når hun ville. Og siden så jeg henne ikke. Nei, for hun ville jo ikke det med de truslene. Nei, altså, du vet, hun, altså sånne mennesker er den voksnes narsissistiske supply. Hun får det hun trenger hvis hun sier og gjør de rette tingene til en voksen. Og det er klart, hvis hun vet at mor truer med å ta livet sitt, hvis hun går på samvær til meg, ja, så må hun beskytte seg selv, og så kommer hun ikke. Det er enkel logikk. Og disse barna vokser jo opp under en sånn dynamikk. Og det er klart, når hun da, for det hun forteller, er jo egentlig mors hat mot meg. Jeg husker det godt den gangen, altså, når jeg tok en skilsmisse, så løp hun til legen sin, og legen klarte å skrive at ja, Rune Fardal er psykopat, for det har mor sagt. Og samme dagen så sender hun min eks da brev til UDI i 2000. Kan dere kaste Rune Fardals nye kone ut av Norge, så jeg kan få ham tilbake igjen? What, liksom? Altså, ingenting stemmer. All aggresjon som kommer ut, det lever dette barnet i. Og nekter samvær, lærer at dra dit, ja, så mister du moren din, ikke sant? Den dynamikken der. Og her for et par år siden så kom hun på døra, og da skjønte jeg at her er det noe som er på gangene. For det siste gang jeg så henne, det var en eller annen julaften. Nei, første juledag. Nei, lille julaften. Hun har jo diabetes. Så kom hun, og etter en time så stoppet den å gi diabetes. Den var innstilt av hennes mor. Jeg fikk skrevet den ut, og den viste at dryppene inn med insulin var redusert rett før hun kom til meg. Og da blir hun syk. Raste henne på sykehuset, Haukeland, og der fant de ut alt for lite insulin, skyhøye verdier, og fikk da hjelp. Og da ser du hvor langt sånne foreldre er villige til å gå for å ramme den andre foreldren. De er villige til å gå enda langer. Rune? Ja, det er Münchhausen by proxy, egentlig i praksis. Dette er Münchhausen by proxy, ja. Uten tvil. Og dette her er jo helt ekstremt, Rune. Altså, det er jo noe av det verste vi har hørt. Men dette snakker ikke VG om. Nei, nei. De la henne komme de bare bruker henne. De bare bruker henne. Morens ord. Fordi hun gikk jo ut med fullt navn. Hun heter Johanne.
bilde og mye rart. Og hun har aldri vært med meg på møte med barnevernet, så hun kunne ikke vite noe om at jeg hjalp foreldre, at de fikk en barna eller noe som helst. Men hun påstår at altså hun advarte da mot meg, ikke sant? Og det handler jo bare om morens hat som er projisert over. Og her, ja, hun kom, og med det der opplegget der med å sabotere samvær ved å ødelegge medisinering eller emosjonelle trusler, så kom hun her for to år siden. Hei pappa, sto hun plutselig i døra. Ok. Da visste jeg hva som kom. Så jeg sa bare, jeg ønsker ikke å ha noen kontakt med deg. Så gikk hun, og så tok det 3 uker, var det? Fikk jeg brev fra Bufetat. Ja, hun ville adopteres av stefar. Ja. For å ramme meg, ikke sant, trodde hun. Og det, altså det er den holdningen hele veien. Hvis sånne mennesker kommer og skal ha hjelp hos deg, eller søker kontakt, så er det et spill som ligger i bakgrunnen. Og det var nok det som lå bak at hun da går ut som hun gjorde. For jeg har aldri gjort henne noen ting. Stefan, derimot, har utsatt søsteren hennes for seksuelle overgrep. Det snakker ikke VG om. Hvorfor gjør du ikke det? Fordi at dette ligger altså i dommeravhør. Så det er en dynamikk her som hun skal være veldig forsiktig med, men hun går en megatabbe ved å gå ut offentlig, for det gir meg også tilsvarsrett. Jeg skal vente til PFU har sagt sitt, og så får vi se hvor artig det blir å leke med mennesker sånn som disse kildene egentlig har gjort. For det som slår meg er jo, hva skjer om, la oss si, PFU ikke dømmer VG? Da er det ok å finne kriminelle, ustabile kilder og påstå whatever om hvem som helst. Ja, det setter en presedens som ikke er full. Det setter en presedens som... Dette var jo et helt komplett svar på spørsmålet, Rune. Ja. Så det skal du ha for. Jeg har lyst til å snakke litt mer generelt og gjenta noe som jeg sa på Litteraturhuset i et foredrag. Høys på! Og det er den vanlige foreldrefremmedgjøringen som er litt mindre ekstrem enn denne her da. For det er så lett å manipulere et barn. Dette gjelder min egen sønn når han var 11 år gammel. Jeg hadde siste samværshelge med han helgen før han fylte 12. Mor visste at han ville bo hos meg hele sitt liv, og at det skulle legges vekt på hva han ville når han var 12. Og hun begynte å bearbeide han, for han var 11 år gammel, og han var sterk, han kom på sånn, var helt frem til siste helg før han fylte 12. Ja. Men det er så enkelt, du kan bare plante det frøet i hodet på en barn. Ja, men din far har jo selv innrømmet at han ikke bryr seg om deg. Ja, ikke sant. Og en 11-åring klarer ikke å knekke den løgnkoden, og han har innrømmet det, da er det jo sant. Ja. Eller snakke ned far i telefonen med venninnen, mens døren til barnerommet står åpen. Eller, din far ga deg ikke å ringe deg i dag, den ene dagen i uken du ikke ringte til han. Altså, det er så enkelt å fremmedgjøre et barn. Og dette er også et svar til hun som stilte spørsmålet. Det behøver ikke være så ekstremt som det du har opplevd, Rune. Det er mye enklere enn det å få barnet til å ikke ville til den andre forelderen. Og de som driver med sånt, det er de som er minst skikket til å ha omsorgen for et barn. Ja. Men de folkene klarer å si de rette ordene til barnevern og sakkyndige. Ja. De spiller på offerrollen. Og det, altså psykologer og barnevernsansatte har ikke fnugg av kunnskap om narsissistisk dynamikk. Nei. For de tror på det de ser foran seg. De klarer ikke fatte at noen som ser så, sier allting så riktig, kan være så ondskapsfull inni seg. At mot de bruker sine, barn... Mot sine egne barn, faktisk. Ja. Det er ingen sperre for sånne folk. Ja. Ingenting. Det er sånn jeg tenker liksom på, da, sånn jeg har sett, det er jo at det er jo foreldrefientliggjøring i luks. Jeg tenker det at
er det noen av de, for jeg lagde en TikTok om det, at er det noen i barnevernet og foreldre som gjør sånne her, som har tenkt på at de unger kommer til å bli voksen? Og det som er, følge barnekonvensjonen, så står det faktisk ikke klart at ungene har rett på å få vite sitt genetiske opphav. Så det er basert på det som står der, og de har rett til å søke sannheten, de har rett til å søke visdom. Så det betyr det at når de blir voksen, så kan de gå til barnevernet og si, jeg vil da se saksdokumentene mine. Ja, og har foreldrene og barnevernet tenkt på det at de kan ikke nekte ungene, og de kan ikke si at det er tausbelagt. Det er det ikke. Det har de selv. Så da står det svart på kvikk på renta. Men Hans Anton, det er ikke sikkert at ungene vil det. Nå kom boken Samværssabotasje, skrevet av forsker, biolog og forfatter Camilla Fossum-Pettersen ut i mai 2017. Og det største kapittelet i den boken er jo min livshistorie. Mm. Det, og historien handler om fenomenet samværssabotasje, ikke om min historie først og fremst. Men jeg ville gi den boken til hver av sønnene mine. Den yngste var 20 på det tidspunktet. De ville ikke ha boken. De ville ikke lese den. Du må ta med dette at de har blitt hjernevasket så lenge at den smerten å finne ut at virkelighetsforståelsen deres er helt feil. Det er ikke greit, altså. Det er ikke greit. Nei, verden er også sammen. Da raser både selvbildet, og så får de skyldfølelse. Hvorfor gjorde jeg dette mot min far? Eller mor i de tilfellene det er der. Hvorfor gjorde jeg det? Og du skal være litt tøff for da å stå opp og si unnskyld mamma eller unnskyld pappa, jeg ble manipulert av den andre. Fordi at de er bygd opp som narsissistisk supply for den voksne på en måte som gjør bindingene vanskelig. Jeg har sett noen klare å skjære gjennom og hate den som har ødelagt livet deres med den andre, men det er en prosess hos mange, og det er ikke lett, altså. Det er lett. Jeg kjenner en, han er også med i boken, faktisk. Der heter han Håkon, det er ikke den heter i virkeligheten. Jeg heter Harald i boken. Ja. Men han vokste opp med en mor som kjørte far helt i senk psykisk. Sånn at far ikke fungerte som far lenger, og han ville ikke på samarbeid med far, fordi far var et vrak. Gikk i dyp depresjon. Og i dag så har han brutt kontakten med sin egen mor, så han har ingen foreldre utenom meg selv. Altså han er min bonussønn i dag. Så når han ringer, så er det heifatteren. Han er over 30 nå, jeg traff han var 17. Om å vege i stad, det er at... Det er jo forbannet trist, da. Det skal ikke være sånn. Jeg tenker jo, en ting som vi snakket om vege i stad, det var jo at... dere begge to vet at hun Kingsrød var jo inne på min profil og snoka og prøvde å være med dem i gruppen. Stemmer det. Hun fikk en hardeste respons som du kan få. Det er en godkjenning i et sekund, og så blokkert rett etterpå. Jeg vil ikke ha noen sånne VG-journalister som er og snoka uten at de tar kontakt med dem. Men det er at det er en ting som kanskje folket som vil vite, og som VG aldri skriver om han Fardal. Jeg tenkte at kanskje en far da har lyst til å svare på deg selv. Hvor mange har du hjulpet, og hvor mange har vært fornøyd? Altså, det er jo veldig mange saker. Noen ganger så har jeg fått barna hjem. Noen ganger har jeg hindret de åpenbart i å ta de. Sånn som for eksempel den her i Nordre Follo, hvor vi bare fant ut flytt før sommerferien er over. Og når sommerferien var over, så kom de for å hente tre barn. Og da var de ikke der, sorry. Og så tok vi det opp med et nytt barnevern, og snakket med de på forhånd, sånn at de var forberedt på hva som kom. Og det endte med at det ble henlagt. Og så har du saker som, hva skal jeg si, som det er vanskelig å gjøre noe med, fordi du møter folk i barnevernet som... Sånn som i Bodø for eksempel, hvor faren ønsket bare å få en diagnostisering av barnet, og det kunne gjøres ved å ta en ekskrementprøve for å sjekke ut at han ikke hadde en viss sykdomstilstand. Men det nektet de å gjøre, fordi det ville nemlig bevist at
den atferden gutten hadde tilhørte en diagnose. Og, ikke, og da kunne de ikke skylde på far lenger. Så de nektet å ta den testen. Og det er klart, du møter sånne, og så har du andre hvor vi, ok, foreldre har kanskje brukt litt hasj, og så, ok, så hvordan finner en løsning på det? Jo, 3 måneders urintest, og hvis det er rent, ok, greit. Case closed. Ja, så løser det seg. Og så har du andre hvor du ikke får løst det, fordi enten så er det ikke ressurser til å holde på, for noen ganger så må man holde på, når vi så opp i Kautokeino, så må vi holde på, det er et stykke å reise, ikke sant? Det koster litt å reise opp og ned. Men der hadde far ressurser, og da ser man at det blir resultat. Fordi når jeg er i møte med barnevern, så sitter ikke jeg egentlig bare, skal jeg ta dere, liksom? Da er det, hvordan får vi til en løsning her? Ja, kanskje trenger foreldrene noe veiledning på ditt og datt, men det kan de få på familiekontoret, ikke hos dere. Og så finner man løsningen, ok, og så bor barna hjemme, og så får de kanskje noe veiledning for et koskurs eller et eller annet. Og det er et bra kurs egentlig, noe alle trenger egentlig å ha. Men så løser man det. Og jeg merker fort hvis det er løsningsvilje hos barnevernet. Og jeg merker fort hvis det ikke er interesse for det. Og det er klart, jeg var innom denne her, et barnevern i Oslo der, hvor vi da snakket om at mor kunne ikke ha barnet fordi hun var narkoman, og så spurte hun, hvorfor kan ikke far få han? Og sendte fosterforeldre. Og da var hele familien med å backa opp, ikke sant? Og så, nei, barnevernet mente at det var ikke bra. Ok, det må jeg gjerne mene, og så spør jeg, ja, hva er den faglige grunnlaget da, for at dere mener at det ikke er bra? Jo, barnevernet hadde en oppfatning at, ja, en gang til, var den faglige grunnlaget? Jo, barnevernssjefen var enig med dem. Barnevernssjefen var enig, ja. De svarer jo ikke på spørsmålet i hele tatt. De klarer ikke å legge noe faglig belegg. Det er sånn Kilen-metoden. Vi prøver å stresse foreldrene, så ser vi hvordan det går, og hvis det går dårlig, så er det jammen bra at vi var her, liksom. What? Men det er vel ikke så langt en studie, eller? Ja, og så bruker jeg den siden jeg har lagd på nett på sakkyndig.com med alle premissene fra EMD. Og så går jeg ofte inn, ser det som er aktuelt for saken, plukker ut 5-10 stykker, og så tar jeg med det i møtet. Og så, ja, har dere jobbet for det da? I henhold til lobben sånn og sånn premiss? Nei, ok. Men det er altså slått fast av menneskerettighetsdomstolen. Hvorfor gjør du ikke det? Altså, følge loven. Og så kommer de på bakbeina, for de kan jo ikke dette her. Og så går vi ut, og så får jeg en anmeldelse for skremmende adferd. What, liksom? Altså, det er så amatørmessig, og det er ofte, hvis man skal ta det litt sånn, vi skal få sånn metablikk på det, så Det som slår meg veldig mange der hvor det går galt, det er ingen voksne på jobb. Hvor er lederne? Hvor er lederne? I stedet for sånne bosser som skal tøffe seg. Fordi de plukker jeg bare ned, altså. Men ledere, de kan du snakke med. Drøfte problemstillinger. Ok, kanskje trenger foreldrene litt hjelp. Ok, det fikser vi hjemme. Og så kan dere komme på hjemmebesøk innimellom. Vi kan sette opp kamera, vi kan filme litt. Det er så mange løsninger. Det er litt løsningsfokusert. Og da hadde de aller fleste omsorgsovertakelser vært unødvendig. Rett og slett. Og en annen ting. Hver eneste rapport som kommer fra statsforvalter, helsetilsyn eller whatever om barnevernet er negativ. Men, nei, vi har et fantastisk barnevern. Ja. What? Det er jo helt koblet fra de folkene. Ok, vi må den. Jeg har jo stjålet flymetaforen din, Rune. Jeg bruker den over til. Ja. Etter det. Jeg tenkte, hvis folk lurer på antallet av de folkene Rune Fardal har hjulpet, så er det bare å gå inn på Facebook-siden hans. Han har 2 profiler, og det er totalt, hva er det, 10 000 som faktisk er venner med det. Og jeg bare tenker, bare gi folk en
egentlig hvor mange han Runar Fardal har hjulpet. Det er faktisk sånn, de får hjulpet og faktisk for livet sitt. De elsker, og de støtter han før det. Men jeg har alltid sagt til de som tar kontakt med meg, jeg kan hjelpe deg, jeg gjør det jeg kan, men du må være ærlig med meg fra første stund. Jeg skal prøve å ta kontakt med de som kan bidra, men det er bare for at jeg vil hjelpe. Det kan bli bedre, men det kan også være at vi kommer ingen vei, for det er alt for innviklet av det. En del saker, sånn som hun du kjenner oppi der hvor du snakker med, der ser du at det er barnefordelingssaker som ligger i bånd, og så har du den andre foreldre som bare lager faenskap, og så prøver så blander den barnevernet inn, og så prøver du å løse opp i dette her, og det er de vanskeligste sakene, fordi den ene part er ikke interessert i å ha en løsning, og gjerne er det den parten som har klart å sikre seg barna. Og da kommer denne saboteringen samvær inn, og så prøver den andre foreldre desperat å liksom få til noe samvær, og da blir den pekt ut som den konfliktdrivende i konflikten. Og det er jo klassisk produktiv identifikasjon. Hvor den ene sitter og lager en faenskap, så reagerer den andre på det, og så er reaksjonen som anklages. Akkurat som i filmen, moren ble helt fortvilet, og løp og hysterisk, og ja, hun er gæren liksom. Ja. What? Altså, de skjønner ikke dynamikken. Men det som jeg må påpeke, det er at det du refererer til, det vedkommende jeg prater med, den der, når jeg er det ikke så veldig mange i den kommunen av de offentlige ansatte som er involverte som kommer til å ha en jobb etterpå. De er ferdig. Nei, altså de bør ta oss. Hør dette her nå. Så har jeg et godt råd til dem her. Det er å spare dem. Det er ingen offentlige ansatte som kommer til å ønske med dem å gjøre. Det er der de er. Det er så grovt at jeg blir irritert om det. Og det er, hun har sikkert nevnt det for deg, men da vi gikk ned til Mattilsynet. Jo da, jeg vet. Å herregud, for en arroganse. Altså, det var sånn bitch, altså. Ja, det er med at jeg hadde tatt på meg vernesko og hadde foten imellom døra, så ikke de fikk helt igjen. Altså, det... Ja, dette er offentlig ansatte som lønner seg det offentlig. Og så oppfører jeg som drittunger, rett og slett. Altså. Rett ut. De det er ikke snakk om. Sånn de er ferdige. De er, og det tenker jeg egentlig. De har sjekket ut alt sammen. De er fucked, rett og slett. Ja. De må vekk, fordi at de ødelegger for de gode. Fordi jeg møter mange gode folk i barnevernet som vil ha til løsning. Og jeg møter saksbehandler. Ja, nå har vi fått en løsning. Skal bare snakke med avdelingslederen. Ops! Bang, sier de, ikke sant? For der sitter en sånn bitch som skal ha kontroll. Her skal vi ikke ha noen løsning. Her skal vi ha barn, nemlig, ikke sant? Og da stopper det opp, altså. Og altså, Nordre Follo, jeg hadde kommunikasjon med en saksbehandler der. Det var helt greit. Så kommer sjefen inn. Ja, kan du komme hit? Jeg skal snakke med deg, sa han til sakbanen. Ja, så går han ut, og så kommer han inn igjen. Ja, nei, jeg kan ikke si noe når Rune Fardal er med. What? Ikke sant? Og i dag så har den saksbanen sagt opp. Han orket ikke jobbe under et sånt regime. Og det er så mange sånne saker hvor det sitter noen sånne maktmennesker. Jeg skal ikke kalle de psykopater alle sammen, men de har jo mange av disse trekkene. De mangler empati. De har en grandios selvbilde, my way or the highway. Og de vil ikke ha til løsning. De tenker jo absolutt ikke på barnets beste. De tenker ikke på foreldrenes stresssituasjon. Nordre Follo har holdt på mot en familie nå med 90 rustester over 3 år. 2 ganger i uka. Og de har mistet jobben. Alt går til grunnen, ikke sant? På grunn av det jævelskapet. 90 regner tester, og så fortsetter de. Det er ren trakassering, ikke sant? Mm, ja. Men det er sånne folk vi har i systemet som lager
det er de som lager sånne India-filmer. Grunnlaget for det, rett og slett. Altså. Og da må jo også folk skjønne, også nettrollene, at du kan bare få gjort så mye, Runa. Det går ikke an å redde hele verden. Nei, altså, jeg kunne sikkert hjulpet flere, men det krever jo litt ressurser, ikke sant? Skal reise rundt, og det er ikke alle som har midler. Og jeg har jo merket litt etter VG, så er folk litt mer sånn tilbakeholdende med å støtte familiekanalen, for eksempel, fordi de er redde for et eller annet. Det er jo synd, for det blir jo bare ferdig. Folk er redde for å miste sine egne unger. Og det er jo derfor Hans Christian som ikke har unger, og jeg som har voksne barn, vi må snakke for de som er livredde for å miste ungene sine. Mitt svar er enkelt. Faen i helvete. Altså, det er barnet et offentlig som skal hjelpe mennesker. Hvorfor skal man være redd for noe sånt? Det er ikke mafian dette her, men for å si det sånn, det er så kriminert og kriminert. Men vi har en fullstendig inkompetent etat som er helt uten tilsyn og kontroll. Og så skal vi ikke snakke om det heller. Hva er det for noe? Selvfølgelig må dette på bordet. Det var på bordet. Skulle vært oppe for lenge siden. Og befolkningen tror jo ikke på oss før de rammer selv. Da kommer de løpende til oss. Ja. Fordi at myndighetene har gjort det så utrolig galt at ingen tror, og jeg trodde ikke selv heller før jeg kom inn i bransjen i mai 97, at det kan være så galt. Derfor tror de ikke på oss før de rammer selv. Den folkeopplysningskoden der har jeg ikke klart å knekke. Jeg har revet meg i hår, og nå har jeg ikke hår å rive i lenger, på hvordan hele verden får befolkning. For den norske befolkningen hadde ikke funnet seg i dette her, hvis de hadde visst om det. Men de tror ikke på det. Det er ubehagelig, så de vil helst ikke vite noe om det heller. Folk leser jo bare VG, ikke sant? Ja. Og da får du den fremstillingen som de vil ha. Nettopp. Ja, det er litt sånn underlig med VG. Jeg tenker på, nå har jeg sluttet helt å følge linker, men jeg fant på lenge siden, det var før Fardal-saken dukket opp, holdt jeg på å si, noe som heter denne her krimpodden til VG. Gamle krimsaker. Interessant. Men jeg har funnet ut det at alt det VG produserer er vel egentlig upålitelig, så jeg har droppet hele VG. Det er jo veldig bra. Bra. Men for å si det sånn, det tror jeg ikke hjelper, for VG får jo betalt av barnevernet, ergo staten, for å snakke drit om han for Rune Fardal. Det er det de egentlig gjør. Men det som er at, jeg tenker at det er veldig lett egentlig å skjønne at noen lyger. For det første så må de huske en løgn. For det andre så er det veldig lett gjennomskuet hans Fardal. For at det er sånn at han Fardal, han svarer gladelig på alle spørsmål som vi gir han. Han svarer sånn. VG derimot, de vil ikke ta imot kritikk, de vil ikke ta imot spørsmål, de vil ikke ta imot noen ting. Og det er det som jeg har lært her om dagen. Der står det at den som snakker sant, svarer gladelig på spørsmål. Den som lyger, de vil utgå det for enhver pris. Men de henger noen pressestaten sin, det vet du. Så Fardal, det er en grunn til at jeg støtter deg før det, for jeg ser galskapen. Pluss om jeg fortalte aller første video om når jeg kommenterte saken, det var bare det at jeg ser likheten med den hvite rosen, som egentlig var en propagandavis som fortalte planeten, altså Stalingrad og tyskere, vi kunne like at dette skulle ut til folket. Så jeg føler jo egentlig det at når Rune Fardal blir angrepet sånn som det han blir, så er det sånn det er så mye likt at folk, egentlig vil jeg jo si til folk som vil prate om narsissisme, følg egentlig litt med på hva vi egentlig skriver om av Fardal. Fordi at det er noe du kan lære av det, og det er faktisk ting som rammer deg selv. Jeg har blitt utsatt for svarte kampanjer på nett, og det er så fantastisk det at med det miljøet som man får laget seg, så er det folk som alltid vil hjelpe deg, og som støtter deg, og de sender screenshot. Så man ser på nært hold hvordan en svarte kampanje foregår.
Og det er så likt, for at egentlig forskjellen med VG og det som foregår på privaten, er at han, her får hele landet se svertekampanjen live via VG. Svertekampanjen foregår bakom din rygg. Det eneste du opplever egentlig til vanlig, er at alle slutter å følge Rune Fardal. Alle sletter å blokkere Rune Fardal, stakker. Det er jo ikke hva som får. Det er sånn jeg... Jeg kommer aldri, i hvert fall aldri til å blokkere Rune. Det er noe helt sikkert. Nei, jeg kommer ikke til det. Og jeg har en lang blokkeringsliste også. Men han kommer ikke inn på den listen. Jeg skal ha lang blokkeringsliste enn deg. Ja, du vet, altså... Hvis du vil bli blokkert av meg, så skal du bare kalle meg kvinnehater. Det er autoblokk. Det er ikke noe polemikk eller noen ting. Det er bare rett ut. Akkurat som om jeg går rundt og hater halvparten av befolkningen, altså hallo. Du ser jo litt måten sånne folk argumenterer på. Det er det har slått meg i særlig VG. Altså, jeg ser det jo så tydelig, fordi at hvis noen sier noe som noen ikke liker, så er det veldig få som angriper argumentet ditt. Det er veldig få som stiller. De aller fleste, du er dum. Ja, hadde hun med. What, liksom? Ja, okay. Hva er det at du synes du er dum? Hæ? Dum som sier at dum er dum. Ja, men altså, det går jo ikke an å argumentere mot sånne, fordi de reagerer på en virkelighetsbeskrivelse som utfordrer deres egen. Og i stedet for da å drøfte sin egen virkelighetsforståelse, så er det mye lettere også å si du er dum, derfor er argumentet ditt dumt. Jeg er mye smartere enn deg. Ja, men det er jo det folk griper til. Når ikke de har argumenter, så er det over på skjellsord. Og det er jo det VG har gjort. Prøv å finne noen sånne små ting. Dum er dum. Men det som jeg har faktisk sett da, grunnen for en svertekampanje funker som det gjør, det er fordi at hvis vi leker nå det at jeg går til han Kjetil Thue, og så sier jeg til han Kjetil Thue det at han Fardal har sagt det der om deg. Og han Kjetil Thue vil, hvis han normalt... Da vil jeg ta kontakt med Rune og spørre stemmer dette her. Det er en annen tenkning, er at du spør jo ikke meg heller. Ja, men hvordan, altså jeg sier at han Fardal sagt det. Ja, hva slags dokumentasjon har du på det da? For det, ja, ikke det sant. Er greit, ja, det er ingen som følger opp med kritisk tenkning. Nei. Altså man kan påstå, altså når folk kan påstå at jeg er en kvinne, jeg definerer meg som kvinne, og så blir jeg krenka hvis noen sier at nei, det kan ikke stemme. What, liksom? Welcome to work. Det er så sykt. Altså, jeg ser dette begynner å reise seg en motbølge borte i USA med skolestyre og sånn. Det var en ordfører som kom inn og satt i talerstolen foran skolestyret. Jeg har fått høre at dere utsetter disse elevene for denne nye seksualundervisning og det her. Dere får to valg. Enten sier dere opp, eller så blir dere sparket. Det er sånn vi skal ta det, altså. Mm. Og det skulle vi gjort med barnevern også. Enten så går du selv, eller så får du sparken. For det er så inn i hampen mye unødvendig ødeleggelse av familien, og da kommer du inn på de rakkere grunnsteinene i samfunnet, ikke sant? Familienheten. Ja, det er jo derfor du ikke på... Altså, det er jo atomkjernen i samfunnet, er kjernefamilien. Ja. Og det var ikke Marx, men Engels som pønsket ut den kommunistteorien om at for å herske over massene, så må man knuse atom i samfunnet, også kjernefamilien. Og vi, han svensken som for en haug år siden sa at Norge var den siste sovjetstat, han fikk mye pepper i Sverige for det, men han hadde jo helt rett. Ja, nei da, det er jo... Barna, de skal jo omfordeles, setter av staten, de tilhører staten. Det er statens barn. Det må vi jo alltid huske, at det er statens barn, ikke familiens barn. Jeg tok jo litt om og undersøkte litt hvordan det er med skole, for det, nå virker det som at skolen skal faktisk
ei ungene. Det er foreldrene, de fosterer opp ungene, riktig nok. Men ungene får lære på skolen. Og det vet, for meg så er det sånn at vi har en sånn her... vi har kanter. Jeg strekker meg ut det her. Men jeg blir jagget meg kritisert, ikke fordi at jeg sier, ikke fordi at jeg snakker med Rune, men jeg blir faktisk kritisert fordi at jeg står frem og snakker om dette her. Og jeg mener egentlig janteloven er utdatert, altså, og det ser det på skolen også. Stekt ut er det negativt. Det er gjennomsnittlig. That's it. Og jeg er ikke for den holdningen, for du lærer jo ungene fra første stund, fra barnehagen, at du skal se ut, du skal ikke være noen ting, du skal ikke tro at du er noe, du er ikke spist, og alt sånne her ting. Og så har du hørt noen som, og hvis du er raskere enn andre, så kan andre bli leise, så da skal du gå bakerst. Dette lærer ungene. Det er den... idiot-ideologien om at i dag så må alle barna få premie, liksom. Ja, alle må få premie. Ikke sant? Det er ingen som, ingen må føle seg krenket av at noen andre er bedre. Hva slags samfunn lager det? Tenk når disse barna kommer ut i det virkelige livet. Bang, så kommer lovedøra. Så kommer lovedøra. Jeg fikk en syvdannig, og den fikk jeg i første klasse. Og da fikk alle skoleskiren. En ting er å få stjerne i boka på Frelsearmeen, men en annen ting er å stå for noe og klare å vinne, bli nummer en, ikke sant? Hvis jeg kan dra en liten digresjon her. Jeg gikk i første eller andre klasse på barneskolen, og jeg fant ut at jeg ikke er kommunist. For da hadde frøken kjøpt en pakke med pin-up-is, for det var nærmest seg juni i skoleavslutning, og hun ville gjøre noe hyggelig for elevene. Men så var det en is for lite i pakken til at alle kunne få. Og flertallet i klassen mente jo da at hvis ikke alle skal få, så skal ingen få. Ja. Og jeg meldte meg frivillig til å være en av de som ikke fikk, for jeg tenkte at det er jo bedre at noen får enn at ingen får. Ja. Men jeg ble nedstemt, og frøken ble lei. Så jeg måtte bare låse ispakken inn i fryseboksen igjen på skolekjøkkenet. Da lærte jeg at jeg ikke er kommunist. Mm. Det hadde vært bedre om alle unntatt en i klassen, gjerne meg, hadde fått is og ikke få noen ting, eller ikke få noen ting i det hele tatt. Det som jeg ser, at nå begynner tida våre å renne ut da, for at... Ja, nei, vi må nesten begynne å tenke på grunn av. Vi må på do litt. Det tenkte jeg ikke å si akkurat, men bare sånn der... Olav, har du noe du har lyst til å tilføye før vi har sluttet? Egentlig masse, men kanskje vi kunne ta en runde en annen gang. Det tror jeg var veldig. Rune, er det noe du har lyst til å si? Vi har ca. 20 minutter på, så du kan få lov å prate så lenge du vil, men vi har stoppet deg før i 50 minutter. Nei, altså, alle de som sitter og hører på, vi har sett hva som virker og hva som ikke virker. Ja. Vi ser hvordan de får avsatt folk i barnevernet. Det er å eksponere de ut, som er fullt tillatt. For da slutter de, fordi det blir ubehagelig, rett og slett. Og det er lett å ta dem på fag og juss og egnethet. Og da er det ikke så lett for kommuneadvokater å komme inn med slibere språket sitt, for da går vi etter kommuneadvokaten også. Det er ingen hellige kuer i det systemet der. Alle kan plukkes ned. Og kan jeg legge ned hele barnevernet i Kautokeino, så er det ikke noen andre barnevern som bør føle seg trygge når vi går inn og eksponerer dem offentlig ut, og det er fullt tillatt. Og så kan de mislike det så mye de vil, disse fagforeningene, og slenge så mye dritt de vil. Vi bare kjører på. Vi skal ha et skikkelig barnevern, og vi skal proffe folk som har hjertet på rett plass, rett og slett. Så, folkens, øk trykket. Det er nå de er sårbare, når vi har sånne India-filmer og sånt som kommer. Det er ikke greit. Og disse her ambassadørene og disse her i Bufti som prøver desperat å kalle dette science fiction. Dream on. Dette er real life. Og det, jeg tenker de fleste som ser filmen som har litt kunnskap om hvordan barnevernet jobber, enten i egen sak eller har sett en annen, de ser at dette er jo helt identisk med hvordan de faktisk jobber. Og da er det ikke science fiction. Da er det dokumentar, rett og slett. Jeg har lyst til å tilføye et eneste ord, og det er hurra. Og så
Også vil jeg minne de som hører på at det er fullt tillatt å gjøre skjult lydopptak så lenge du selv deltar i samtalen, slik at du kan dokumentere, for det er viktig. Og så er det lov å ta lyd... Ja, det er ikke sikkert du får spilt av et langt lydopptak i en rettsak, men du kan gjøre en transkripsjon og skrive ut i papirform høydepunktene på en 2-3 A4 sider og dele ut i retten. Det blir lest. Og så kan du konfrontere referatene med hva du har i opptak. Ja. Det er viktig. For der er det ofte veldig det mange ganger at det ikke harmonerer i det hele tatt. Har du lov å ta opp et telefon? Ja, ja. Bruker jo telefon, du kan bruke styrt mikrofon. Du kan, så lenge du deltar i samtalen, så er det fullt lov. Det er også lov å eksponere navn og bilde av offentlige personer, så lenge det handler om det de gjør i jobben sin, og ikke noe annet. Alle vi vet det, men jeg sier disse tingene, sånn at de som hører på også får det med seg. Og så er det viktig det er også det at jeg har reklamert for min Facebook-gruppe, Kjetil Tue, du har vel gjort det samme også, tror jeg? Hva da? Hvilken gruppe tilhører du? Ja, det er jo primært støttegruppen jeg driver da. Og så vil jeg jo si det. Du glemte det, Rune Falken. Her har du lov til det. Du glemte å si støtt familiekanalen. Ja. Men en ting før vi runder av, har jeg noe jeg må si til han kjenner før vi kan tre av. Meningen Kristiansen tettere 1990 anmodner oversløytnant i han som er selv kongens garde om å få tre av denne lagsendingen her. Tre av i ufarlig retning. Så sprer vi budskapet. Ja. Nei, men vi snakker. Dette var hyggelig, folkens. Dette var kjempetrivelig. Ha det bra! Det kan vi gjøre igjen. Hei.